Da kan jeg si velkommen til min første Euro Truck Simulator stream hjemme for så vidt. Jeg har gjort oss allerede hos Tony fra før, men han har jo ikke rig at the moment. Så da fungerer det veldig dårlig å gjøre hos han. Men beklager en surrete start, det som har vært på streamen i hvert fall. Euro Truck Simulator 2 og at det har vært kranglete med rekkefilm og mods. Da hadde bare flaks. Jeg hadde hatt flaks ganske, da hadde hatt flaks i tre år, Tony. Da hadde hatt flaks i tre år, for å si det sånn. Det gir ikke mening. Jeg blir et ny rig etter hvert, men skal ha en annen fanatek. Ja, jeg forstår litt det. Men ja, det er første gang jeg har det her hjemme. Vi har endelig fått opp en iPad, så jeg kan se hva folk skriver i chatten. Mikrofon der, fått webkamera til å stå der. Alt er good liksom, så vi får se hvor ofte vi gjør dette her. Dette blir jo lagt ut selvfølgelig på bonuskanalen ettertid. Det er jo det primært. Hvorfor jeg har den kanalen her egentlig å gjøre det akkurat nå, er fordi det skal legges ut her. Skal vi se, vi har noe med Norge der, vi kan kjøre til Bodø, Namsos, Trondheim. Ta en tur til Trondheim, tenker jeg. Så ja, beklager en surre til starten. Det som ser etter til, vi jo ikke ser så mye til det, men det som har vært der en stund, takk for tålmodigheten for så vidt. Litt sånn krunglete start, men hva skal man gjøre med det liksom? Og alt funker med ratt, ser det som også. Jeg lurer på at jeg har en sånn mod installert her, ja. Sånn lydmod. Nei, jeg bomma. Litt rustet på å spille, merker jeg. Herregud, ass. Så da er vi i gang. Og hvis interneten hopper ut etter hvert, så beklager jeg det. Det er ikke noe jeg får gjort med... Skulle jeg inn her? Nei, skulle jeg videre. Det er ikke noe jeg får gjort noe med. Nettet her er ikke dårlig, det er bare det at... Telenor har noe rart for seg her. At plutselig så hopper han ut og så kommer han tilbake igjen. Så hvis jeg plutselig streamen skulle fryse eller hoppe ut, så er det på grunn av det. Og det er ikke noe jeg får fiksa, vi har klagt på det. Men det er bare sånn som det er akkurat nå. Så jeg sitter med en 150 linje, så det er ikke noe å klage over. Funker helt fint i mitt bruk og håper å si huseieren eller pakka. Han bruker ikke nettet like mye som meg, så jeg legger ikke merke til det. Han legger ikke merke til det. Så... funker helt fair, hele greia. Så skal vi ut og hente noe opp i... Åh, hva er det? Token? Det er noe opp i Nord i hvert fall. Jeg har fått familie fra Orkanger, Kristiansund, Trøndøstfolding, kvart svensk og en god kompo. Du har blandet mellom Nei, jeg klarer ikke Trøndøst, jeg klarer Østfolding da. Reker litt sånn det her. Det er bomma på giret. Ja, jeg gjorde det. Vent da, det er lenge siden jeg har gjort det her. Ja, vent. Der kom den! Det er jævlig lenge jeg har gjort dette her. Som sagt, jeg har ikke rørt det spillet her siden... Jeg prøvde en gang i høst, bare for å... se om alt funket, på grunn av rattet drevet kuka, og det var en kabel som hadde drevet hoppet ut, så jeg trodde det var galt med rattet, så da testet jeg det for lyst. Så jeg har ikke spilt det siden oktober egentlig, jeg tenker på. Sånn er det, da prøvde jeg bare en liten runde. Husker du prøvde en hvit Honda Grommifon? Ja! Jeg tror jeg gjorde det. Jeg prøvde for Perl faen, jeg. Kan du dra innom Namsos? Jeg tror vi kjørte oss forbi Namsos. Problemet med Namsos er at det er på kartet, men det er ikke noe sånn... den hotfixen har ikke laget sånn at du kan hente noe der enda for en merkelig grunn. Eller så var det at det var... bugget seg siste gang jeg prøvde å spille. Så... Vi har 57 å se på. Veldig koselig at det folk er innom. Nå kjørte jeg oss på dobbelt spillinne, og det var smart, Joachim. Men ja, det er, som jeg sier, lenge siden jeg har spilt dette her. Håper at streamen ser bra ut, og at... ja. Alt er rett og slett bra. Som sagt, det er første gang jeg... sitter hjemme på mitt eget kontor, slash stue, og gjør dette her. Det er jo noen folk har etterspurt veldig mye, både å lage med denne serien her, og... det var litt en kort sekstone, for ærlig. Og jeg lager mer å gjøre noe da, rett og slett. Jeg kommer til Kjiptvett og prøvde å rue Suzuki Mottard. Og han har cross her. Du vil Siri prøve å snakke til meg. Stopp, Siri! Stopp! Jeg tror hun ga opp. Ja, hun ga opp. Takk Gud for det. Godta, sånn.
Så kan jeg heller gjøre sånn som det her. Gjør bare sånn. Men gjør dette her, her. Jeg skal ikke gjøre det mens du kjører, men ok. Sånn gjør vi det, slipper jeg pisse der. Sånn ja, good. Da er vi good. Da er vi good. Kjører E6 den strekeste vei. Ja, det gjør faktisk, vi kjører E6. Vi skal hente noe last og kjøre tilbake ned til Trondheim. Jeg må følge meg her, ikke vei. Det er Morana ennå. Morana. Kan ikke High si det, blir jo oppmerksomhetssyk. Ja, hun blir det. Altså, den padden her er litt sånn. Jeg prøvde å skru det av. Jeg tør meg inn og skru det av. Altså, telefonen min er sånn. Den er så. Men padden var et krisen jeg fikk i din her. For den fikk jeg jo i. Ja, jeg fikk faktisk oktober. Komisk nok. Kjøpte den oktober. Og så kjøpte jeg stativ. Og så jeg kjøpte selvfølgelig padden brukt da. Jeg ga 1000 lapp for den. Så den helt fin i kjermen, ikke noe gærent. Stativet ga jeg 500 kroner for. Så det jeg kjøpt på Pro Shop, det stativet. Og så padden er på fin. Så fikk jeg bare. Nei, jeg tar stikket, jeg skal game litt. Den er god, Tony. Den er god, blinklys, hva er det for noe? Jeg merker at jeg ryster, altså. Vi får liksom som filter her nå. Skal vi se da om vi klarer dette her. Får hente en henger, jeg tror ikke jeg skal inn og Volvo. Jeg tror jeg skal til den rett og veien. Virker det sånn? Og bak meg tror jeg ikke var så interessert. Jeg må stoppe her. Jeg må huske knappen igjen. Ja, det var den. Nydelig. Fysj, meg ikke blinklys. Jo, jeg blir blinklys etterpå. Ikke ta meg. Det er sjaffelærer Jonsen. Han skal roaste meg. Hvor er det den hengeren der? Tror det er den der. Ja, det er den. Nei, den andre er det. Ah, ja. Stod to her, ja. Da er det greit. Så få den i revers. Hvis det er den hengeren, er det den? Jeg mener det er den som er markert. Som er markert der. Er det feil? Jeg tror kanskje det er feil. Jeg vet ikke om det er den, det. Er det den? Jeg husker ikke hva jeg skal ha engang. Jeg må se. Jeg er helt rusten i det der spillet nå. Altså, helt sjukt. Hvilken jeg skal ha? Det var der. Og så var det så gutte Trondheim. Nei, jeg har tatt den av det, men jeg kan ikke se det. Kom an. Vent da, nå må jeg se. Jeg lurer på det var den der. Det er ikke den der, det er den andre. Ok, det var det, ja. Må jeg sikkert få kjeft. Det bare så ut som en tanke på han stod. Ja, det er ikke den, vet du. Det er den andre, selvfølgelig er det. Det bare så ut som 2 sekunder, men greia er det at han står parkert ganske fint innpå med linje, så jeg trodde det var markørt at det her skal du hente den. Det er jo ikke, jeg tror det var den her. Mest sannsynlig er det det. Nei, kanskje ikke. Jeg vet ikke. Hæ, hva skjer nå? Nei, har jeg ikke god. Hæ? Jo, der er den. Hva skjer her nå? Jeg kjenner ingenting her, folkens. Det var den. Det er den, vet du. Det må være den. Jeg blir mindfuck at dette her. Ja, det var den. Det var det jeg trodde. Ja, ja. Hva skal man gjøre? Oi, det var feil. Det er den. Oi, ja. Slutt med det. Husker ikke knappen igjen. Der, ja. Ja, ja. Beklager forvillelsen, som det heter. Få med seg for banna hengeren. Skal vi ikke Trøndelag? Vi er i Nordland nå, stemmer det. Var sånn det var. Vi er i Nordland. Kommer det noen? Jeg ser ikke, jeg bare satser det. Få med det hengeren her. Ja, se om jeg får den med da. Ja da, vi får den med. Det var litt høyt gear, tror jeg. Vi prøver det. Jeg kan ta den inn. Tror jeg klarer den 7. Ja, jeg klarer det. Nei, jeg har fått svært på ekte. Tenk det. Jeg har vært i Morana en gang. Der, ja. Da får vi
vi se hvordan det her kommer til å gå. Kanskje vi går rett i dass der. Hva som skjedde? Nei, nettet klikket var det jeg sa, at det kommer til å skje. Det har skjedd to ganger i løpet av kort tid, det var litt teit. Det skulle egentlig ikke skje så fort, men dessverre gjorde det. Dessverre var det sånn. Brage bare. Kademens i Sogndal. Nei, Kadem står og, i Sogndal og venter. Ja, du får skylle på at det tar litt tid det der, gitt. Jeg vet ikke når jeg skal dit da. Dessverre. Sånn sett. Men ja, jeg skal få si at vi skal ta og kjøre Norge på langs. Nei, ikke gir det her da. Der da. Kjøre Norge på langs, da skal vi turne til Trondheim fra, fra Mo i Rana. Vi skal ta og levere noe, en svære greier. Det er folk og jobber. Som jeg sier, det er første gang jeg sitter med dette oppsettet her hjemme. Kan endelig livestreame Outrucket liksom. Takk på at nå har jeg liksom et webkamera som kan stå der det står. Og vi har en pad jeg kan lese skjermen. Nei, lese skjermen, lese chat mener jeg. Og ja, rett og slett bare følge med da. Hva folk sier rett og slett. Det er mange som ønsket å ha en sånn stream sånn her da. Og da mister du politi, hello. Halla, Sebastian. Så sånn er nå det. Så får vi se hva folk synes. Og det her kommer til å legge til seg ettertid. Selvfølgelig på kanalen. Folk er jo glad i Sauretruck. Det er jo en ting som folk har spurt etter å se på kanalen. Ganske mye. Har ikke hatt mye tid til det, rett og slett, siste... Siste gang jeg spilte det, siste gang jeg laget video, det her var rundt i mai, tror jeg, eller i sommer eller noe sånt nå. Og da hadde jeg jo ikke tid, fordi det var mye som skjedde, så jeg hadde liksom ikke tid til å sitte med det her. Men da tenkte jeg det at vi hadde en ganske bra stream i går på hovedkanalen da, så tenkte jeg, ok, da kan vi jo ta en sikkert... Ja, åh, jeg kom for fort. Ja, den dumme 6-tonen igjen. Goddammit. Ja, ja. 10.000 i bot, fint det. Og få spille på nytt igjen. Vi ser mye aktive folk der i kjenten da. Håper ikke jeg klikket igjen. Nei, det har det ikke. Så jeg kan gjøre sånn her. Så kan jeg gjøre sånn her. Så kan vi gjøre sånn. Da ser alt sammen. Det er, vet du, nydelig. Som sagt, så en som vipsa meg nå. Jeg skal se straks etter hvert. Jeg kan ikke sitte på telefonen mens man kjører. Det, da blir det av endre gærent. Men jeg skal sjekke når jeg kan. Så til alle som bidrar, om det er en krone eller ei, tusen hjertelig takk. Jeg ser så fort jeg har ja, mulighet da. Jeg må også legge ut etterpå sånn her, at jeg er live på Snapchat også for så vidt. At jeg er live på YouTube-bonuskanalen min. Så er det flere folk sånn. Ja, kjør da! Kjør! Å gud. Det er for noe kult det her da. Som sagt så blir den streamen her også lagt ut i ettertid, som jeg forklarte. Jeg husker sist jeg gjorde en stream sånn her hos Tony. Så det var litt dritmange som så på. Det var herregud. Det var mange av oss. Og det fikk mye visning ettertid, det var det verste. Så folk er virkelig glad i det her, å sitte og se at jeg driver og holder på da. Lurer på mange nordmenn som gjør dette her, sitter og spiller Outrucket egentlig. I hvert fall live da, som jeg driver med nå. Jeg tror det er... Jeg vet ikke hvor mange det er. Her er vel Mosjøen. Kanskje bremsene, siden det er 50-soner. Motorbrems. Brems litt mer, sånn. Jerngir. Legg den her, tenker jeg, sånn. Og her skal vi til venstre. Jeg kan også gire der. Skal vi se. Få med oss hele greia. Wee! Det svingte litt skarpt. Her ja. Kommer det seg.
si ifrån lyden för lav och sån lyden är då den får bara uppdatera mig underveis. Det är inte allt som är på ställ när det kommer till ting och tang så dere får gärna si ifrån. Så ska jag pröva mitt bästa på att rätta det upp rätt och slett. Hvis det är för gärnt. Kruser av gårde. En levertrøkk, du en legende, jo takk for det. Som jeg sier, folk har spurt om det her i... jeg tror det et halvt år. Jeg tror faktisk det et halvt år, til og med folk har spurt meg personlig. Så bare sånn, når skal du spille trøkken? Jeg bare... Nei, det har vært så mye å gjøre. Jeg kødder ikke, det har vært jævlig mye å gjøre. Og nå i januar så har jeg... Får det beroet seg litt. Og den helgen her så ble det ikke så veldig mye utflukt, egentlig, sånn sett, så... Da ble jeg sittende hjemme da, som jeg sier så hadde jeg en jævlig bra stream i går da. Så da tenker jeg at da det på tide å kanskje gjøre noe på bonuskanalen og ja, holde opp her da. Får gjerne skrive kommentarer nei, i chatten så får jeg skape litt spenning. Altså, uten dere her så blir det ganske stille da. Jotas stor fan, jo takk for det. Veldig hyggelig å gjøre. Men det ser veldig bra ut forløpig her. Det ser ganske bra ut. Som jeg sier, hvis jeg skulle hoppe ut igjen, så er det det at nettet klikker, og da... Jeg får ikke gjort så mye med det, jeg har prøvd. Hvorfor det sånn, det vet jeg ikke. Vi har prøvd å undersøke det, men... veldig vanskelig å si hvorfor det sånn her, rett og slett. Jeg liker hvor skiltet bare stod sånn. Shouta til Kikko, faktisk. Ok. Den var ny for min venn, men ok. Gromkar, du. Liker det Gromkaren, faktisk. Vil du ha et navn? Det må jeg si. Litt av et navn, altså. Her er det svingete på den rakken. Du går til å få dyrstå, for du befinner en bensinstasjon. Ja, det burde jeg. Når skal du kåre så Vestas bær igjen? Vet ikke. Det sånne ting folk spør om. Det har jeg faktisk ikke svaret på, jeg vet ikke. Jeg skal sikkert møte den i februar, men det er ikke hjemme hos han, det et annet sted. De er et annet sted på et annet opplegg, rett og slett. Rett og slett. Mye bra svinger her, da. Kjører som en villmann. Neida. Du må ha 6 eller 5 lys på lysbølja. Tror jeg har sånn... Jeg vet ikke hvor mange jeg har, men... jeg ser det. Det er en grunn til at den sånn, fordi moden litt... Altså, først når jeg kom tilbake, så fikk jeg ikke tatt alt sammen med mods, men... Jeg tror jeg har nok lys. Jeg tror det funker. Jeg tror det funker. Skal vi se? Ja, den funker, han. Åh, jeg vil ikke krasje. Nei, men... Åh, hei, konstabel. Hva slags fartsgrense er det her, da? 60! 20 minutter en dag. Få 2 bøter på en tur. Det her er dårlig start, rett og slett. Det her er dårlig. Det her er ikke bra. Du driver, da! Nisse! Takk for den, da! Hva slags kjøring er det der, da? Fikk jeg skadet bilen med noe fordi en idiot... Fy faen! Kødder du med meg? Er det mulig? Hva slags sopphue var det der, da? Hoppelope. Hei, hei, du. Hei, jeg må fylle diesel, jeg.
spiser. Åh, oh, jeg var litt for krapp. Det her, ja. Åh, man. Åh, kom igjen da. Fy faen. Hei, Henriksen. Det var feil. Jeg trykker på feil knapp. Vet du, sånn, og så er det... Der, ja. Fyller jeg. Hvilken mod bruker du som kufanger? Det heter bare tuning pack. Jeg søkte bare på ETSO 2 tuning pack for den nyeste oppdateringen. Så... Her fyller vi diesel. Hvordan kan du kjøre opp i Trøndelag? Nei, det er mods. Det er både pro mods og hotfix til Finnmark og Trøndelag. Eller E6 at han knytter hele greia da. Nei, trykker på fettknapp igjen. Kan du slutte med det? Sånn, sånn. Der. 1045 liter. Kommer jeg rundt her da? Ja, det gjør jeg, vet du. Nydelig. Få meg når jeg henger der da. Nei, den koster ikke penger. Promotes koster egentlig ikke penger det heller. Men jeg har alltid betalt for den der at du får kjapp nedlastning, så koster det, jeg tror det er 15 kroner. Men derfor ikke jeg gidder å vente en halvtime. Men jeg kan få lastet det på typ 3 minutter. Så gidder du å vente en halvtime, så kjør på. Jeg vet ikke en halvtime, jeg vet ikke hvor lang tid det tar, jeg vet ikke. 200 kroner? Nei, det koster ikke 200. Hvorfor skal det koste 200 kroner? Og trenger på et Norge-DLC igjen. Ja, den koster sikkert 200 kroner, men... men det er også... Du må ha... Det er Namsa-skogen, det her. Nice. Du må også ha... alle kart-DLC-ene. På Eurotruck. Hvis det er for før, så er det greit. Men... kom igjen. Bakkeklatring. Jeg burde egentlig ha sjekket VIPs mens jeg sto der, men det klarte jeg ikke. Så det er pro mods, pluss for det er mods. Sånn, ja. Hei, sånn. Følg med når jeg kjører, kanskje. Ja, krysser vi av gårde. Her er vi i Grong kommune. Altså, er det Grong? Er det et sted som heter Homo? For en merkelig grunn. Jeg vet ikke hvorfor. Det er et sted som heter Homo. En eller annen trønder som bare, nei, her skal det hete Homo. Her skal det hete Homo. Jeg bare, ja vel. For en av merkelig grunn så er det såpass. Svingen her. Det er en sånn hissig varebilsjåfør bak meg, ser du det? Åh, gud, den svingen her. Åh, jeg må bremse. Trykker jeg ikke like så fort der, nei. Han er en hissig sjåfør. Nei, han er en varebilsjåfør bak meg, altså. Han var ikke så veldig, veldig, veldig vennlig, for å si det sånn. Åh, her går vi unna, Gunnar. Vi alle flytter Homo i Grong kommune. Ja, ja, Mel flytter vi nå, Glenn. Faen for et navn, altså, seriøst. Fy faen for et navn. Lager jeg kø her til det stå? Masse hissige trønder her oppe. Jeg er egentlig for å lage kø, da. Sånn, egentlig. Jo,
Ottersen Scania-packen koster 200 kroner. Ja, det stemmer. Dem kjøpte jeg når det kom ut. Det kostet 150 når jeg kjøpte den da, tilbake i 2015. Så jeg har gått opp i pris da, jo. Men ja, den må du ha. Den kjøpte jeg fra dag 1 når det kom ut, tilbake i 2015 eller hva det var for noe. Men ellers enn det, når du har, men du må også ha alle pakkene. Du kan ikke, du kan, det hjelper ikke kun med Scandinavian-pack. Du må faktisk ha alle kart-delscene. Ikke alle delscene, men alle kart-delscene. Halla Martin! Fordi det er noe med at ProMods bruker forskjellige assets fra den, alle kartene da. Så uten dem så funker det ikke, rett og slett. Så du trenger ikke skins-delscene, du må ha det andre. Men det er jo greit nok da. Så ellers enn det så koster det deg kanskje 15 kroner hvis du vil ta kjapp nedlastninga eller gratis trege nedlastninga da. Så, men ja, det stemmer at det koster 200 kroner. Men jeg har den fra før da. Jeg bare blæst gjennom her, jeg. Jeg har dårlig tid, jeg skal levere varer. Og da var vi i Snåsa kommune. Snåsa kommune. Er det vi Snåsa vann eller etter for noe? Det er bare min trille. Blastersen. Ja, jeg bare blaster gjennom meg, gutta. Jeg glemmer, jeg har fart på det A på det spillet her. Stemmer det. Jeg nappet en sikring, altså. Da går det mye fortere. Nei, uff. Kjempefeil. Jeg klør noe jævlig nesa, vet ikke hvorfor. Da har vi Steinkjær kommune. Fikk litt mer fart i bakken da, ikke etter da. Blæst vi gjennom her, gutta. Her er vel veien til Namsos, tror jeg? Nei, kanskje, jeg vet ikke. Det var en vei til Namsos her, jeg vet ikke hvor det var en. Et eller annet sted. Nå er vi ute og får Snåsa, altså. Jeg tror jeg skal hilse fra en kompis, Trøkkersen. Ja, han synes det mangler at han sitter der med belter og briller. Altså, jeg kan ikke spille med de brillene der. Det er en pitvarp, fordi det fucker opp helt hvor du ser en sånn inne og på en skjerm. Han er helt jævlig å se på en skjerm når du har de brillene på. Ikke de jeg har på nå, men de der andre brillene. Sitter jeg med caps og hardfiksen, ha da. Sitter jeg med caps, altså. Det er ikke pelto, liksom. Det er bra. Hva tenker du på å komme og prøve en Ford 4000 traktor? Skriv traktor? Ja, skriv traktor. Jeg vet ikke. Jeg vet hva det er. Men jeg hørte at den bråker nå inn i granskeven, skal jeg si det. Det er jo en ting som sikkert må prøves det også, men det har tatt seg ut. Skikkelig manuell traktor, det. Og her lå konstabel. Hverdalsøra. Hverdalen. Bremse for her, da. Når det blir en ny Harry-tur. Du bør reise til Charlottenberg i stedet for Nordbunnen og TV-boden. Jeg har vært på Charlottenberg før, jeg var der rett før jul også, men da handlet jeg ikke, var det fordi dem jeg var med å lage videoer mens jeg skulle kjøpe snus. Så det var ikke noe å filme liksom, på en måte. Men jeg har vært der 3 ganger før. Dessverre er det for langt. For dem som bor enten i Oslo eller Kongsvinger eller omregn der, kort tur. Men som jeg som bor her nede i Vestfold, er det alt for lang tur, så det er Svinnsund som gjelder, altså, sånn seriøst. Så jeg har vært der før. Så jeg er mer fan av Svinnsund. Sånn sett, Charlottenberg er ikke det samme for meg, dessverre. Pakker opp pakker fra XL-motor nå. Kjøpt noe for andre hjelm, eller?
Oi, ganker. Der ja. Var det kul den motlyden? Funket ikke sist jeg prøvde, men nå funker den. Høres jævla ekte ut, faktisk. Oh god, sånn er det. Vi gjør kruser. Crossing around, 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 around. Kjører vi inn i Levanger. Olje totakt rikter, oh god. Deilig med totakt, mm. Ah, nå er det Stjørdal kommune. Stjørdal. Få se bilen utvendig og innvendig. Ah, ja, mener du å laste bilen? Jeg er ikke så mye skryt, jeg ser ganske sånn teit ut fordi jeg har ikke fiksa den ordentlig. Ah, kom igjen da. Men ja, det er en Scania T. Torpedo. Som de kaller den for. Jeg kan vise den etterpå når jeg står stille, for det er jævlig kjøre når du skal bytte kameravinkel. Det blir helt mindfuck. Er det bedre sånn som det her? Lyskjøringen her, altså kjøp ekte. Her har vi Værnes, her har også vært en del ganger. Hallo Mo Gaming! Ligger med kruser. Her er en sånn treig fyr igjen. Det er 80 her. Gi gass! Sigas. Ja, det likte ikke. Straks i Trondheim da. Ja, det likte den ikke. Der, sånn. Nei, skal jeg av her? Nei, skal jeg ikke. Nei, skal jeg videre. Vi skal videre, vi skal på andre siden av Trondheim. Ja, vi skal ned ved IKEA. Åh, han er ikke rastet ned der, altså. Han skal samme vei, selvfølgelig. Så samme vei som meg. Vår kunde venter disse varene for veldig snart. Pass på at det kommer frem i tide. Ja. Jeg er på saken! Og så spenner musikken da. Altså, seriøst, den der var bare irriterende musikken der. Den skal av! Den skal av! Altså, hvor er den lyden verdens musikk av? Ikke søren, altså. Der, ja. Skal faen ikke ha noen sånne der... Ja, jeg vet da søren hva det var for noe dårlig sånn hastemusikk. Skal faen ikke ha det, altså. Skjer ikke. Skal du... Altså, jeg vet nok at det er dårlig tid, men skal du sammen... Altså, hva er det bremse for da? Jeg har dårlig tid! Takk, skulle du bare kjøre ut rundkjøring bare for å være kuk? Han skal bare være kuk. Hvor er du skal hen? Du skal tilbake på E6? Åh! Er det mulig? Spillet bare gir meg... Eller bli stresset. Gjett hvem som fant det klipset her på Twitch. Du kjører som et svin etter sto.
Åh, det er for å ståke meg nå. Ja, ja. Selvfølgelig er det det. Sånn, vet du. Jeg tar jeg gjør sånn her, ja. Den her, der ja. Vi gjør sånn siden siden er så dårlig tid og greier. Og vi får høstlevering. Ja, fikk 180 000, ikke gjernt. Nå må jeg sjekke det VIP-greien og alt mulig greier her nå. Hva skal vi si? Så må jeg slette for innlegg. Og jeg så lagret klipset din på dum pappa. Ja, da så. Jeg trodde du med på Twitch. Jeg har ikke streamt på Twitch. Jeg er ikke på Twitch, det har ikke jeg noe å gjøre for så vidt. Vi håper med til YouTube egentlig. Så jeg bare må fjerne den der innlegget her. Det var noe annet. Og så må jeg legge ut ny. Oi, se. Vi skal legge ut en ny igjen. Gjør vi sånn, så ser jeg som jeg gjør noe important, rett og slett. Så han står sikkert ikke i denne jævlen. Sånn, og så gjør vi det sånn som det her. Å, hva skal... Faen, det er litt som jeg føler drit på telefon. Sånn. Og så må jeg dele videoen. Jeg ser at den ene videoen har blitt lagt ut med feil. Vet du, med fikste og greier. Her er dårlig, dette er dårlig business. Hei, jeg heter Olav. Hallo Olav, velkommen til stream. Kan jeg få lov til å bytte konto der? Takk! Skal vi se. Den der må jeg fjerne på tid. Oi, hvorfor er jeg 14 kommentarer på her? Det her er ikke bra. Nei, ok, jeg hadde ikke det. Skal vi se, bare fikse noen greier i videoene. Hvor fant du Scania-boten? Hva heter den? Scania T heter den. Bare google den, ja. Det er ikke verre enn du tror. Rett og sletten. Får jeg ikke lov til å fje... Goddammit! Ok, får bare fikse det senere, men del, kopier link, sånn ja. Sånn, tillatt, gjør vi sånn. Sånn. Gjør vi sånn igjen der, og så skal vi gå inn på vipsen her, skal vi se. Alright. Håkon Silsnett, takk for en krone, dra til Kristiansund. Hvis jeg får et oppdrag ditt, jeg tror det er med på spillet. Takk for, ja nei, det mener jeg er med på spillet. Takk for en krone, for så vidt. På vipsen, det blir bra, vet du. Og så var det en som ville sikkert se, skal vi se, sånn. Der var det en gud der, og nettet fungerer som skal her nå, nydelig. Sånn ser den ut for deg bra. Skulle sikkert gjort mer på den, men han ser sånn ut for deg. Så, det er, rett og slett den. Ok, skal vi få et nytt oppdrag da. Fria i Trøndelag. Kåresund, nordmenn og barska blå. Nei, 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 ikke noe. Ikke noe sånn special treatment her nå, Glenn. Neida. Har vi noe fra Trondheim som skal bortover? Tromsø. Bodø. Opp igjen, faktisk. Mosjøen. Hvem som skal opp igjen, da? Hva er det som skal fra Verdal, da? Namsaskogen. Det var ikke... Ikke mye, altså det var sånn, ikke så mye som skulle mot den veien da, så... Husker du den røde Suzuki'en jeg sendte bilder på Snap? Den røde som sier pang pang.
Faen, hvem var det igjen da? Jeg prøver bare å huske, bare, hvem var det igjen? Bare, hvem er det igjen? Skal vi ta en tur til Bodø? Hva sier folk? Manchester, Trondheim, Manchester, hva i? Ja, jeg vet. Du får sånne syke sånne strekninger, altså. Men, ikke, vi var nettopp, var ikke vi nettopp i Mosjøen? Nesten, vi var nesten i Mosjøen. Skal vi dra til Finland? Å, Gud. Skal vi ta en tur til Bodø? Ja, det som er tilgjengelig i Trondheim. Jeg skal se hva som er Orkanger. Nei, det var ikke så mye skryta. I Søsund var det ikke så mye skryta heller. Nei. Jo, husker du Ola Karlsen, ikke Johnny P? Kaller du han for Johnny P? What the fuck? Når er det Ola ble kalt Johnny P? Kan dra til Göteborg, kan vi dra til se. Har du fått noen forslag hvor vi burde dra inn? Vi har, altså, attentiven er jo ganske mange da, men vi har jo Göteborg. Vi hadde ned mot, eller opp mot Bodø igjen. Bodø. Skal være med til Bodø. Har noen folk noen forslag i chatten her? Hvor vi skal prøve å komme oss til. Oppdal. Det er ikke så veldig mye til Oppdal. Oppdal er der, ser du, men... Det er ingenting som skal til Oppdal akkurat nå. Så... Det er noe dritt. Se hva som er fra Oslo for meg å kylle. Nei, Bergen faktisk. Ok. Halla, Martin. Halla, gutta krutt. Kjør en Oppdal, sier han. Ja, men det er ikke så mye. Da må jeg ned til... Altså, det som er fra Trondheim, det er jo... Ikke så jævlig mye skryta. Vaksjø i Sverige. Russland faktisk, lort. Ola Karlsen er Johnny P. Sin gamle dag i traktoren har Johnny vært å kose seg videre, varmet seg for sitt nye comeback til sommeren. Johnny er her når du forventer han minst. Johnny V. Hva faen er det her for noen greier? Jeg skal ta langtur til Vaksjø da, jeg får jo 361.000 altså, ok, kjør på, vi tar den. Det blir en svenske tur. Håndbrekk, det er på, eller? Det var rett ved siden av dere, denne greien, ja. Er det PostNord, ja, hallo. Bare det brått svære tur i stedet for. Oi, det gærent gir, eller? Tur til Søtabro. Skal til nabobygget, da. Nabobygget, faktisk. Det var jo litt sånn... Nice, da. Hallo, du. Eller... Hvor er det vi skal? Her? Nei, det er bemanningsbyrå, det der. Hva er det vi har med en, da? Så jeg skal inn på IKEA. Ja, jeg skal inn på IKEA, jeg skal inn på IKEA faktisk. Hvor svensk skal ikke det her bli? Skal vi se da. Oi, faen, jeg trykker alltid feil. Er det mulig? Spons Bob? What the fuck, sponse Bob? Hæ? Vi snakker om å sponse Bob. Spons eller meg? Nei, da. Jeg trenger spons. Og det er jævlig mye å forstå. Sjukt. Jeg er på kjekten i år, så jeg tror jeg trenger det. Ok, jeg skal ha med meg... Den der, jeg ser det nå. Jeg skal ha med den, ja. Ja, se om jeg får med den. Nice. Jeg likte ikke det giret der. Skal jeg ut av det trange hølet også, da? Det er jo en egen metode, for å si det sånn. Sånn.
Å, det likte den ikke. Kommer det noen? Hallo? Å, masse trafikk her. Skal halve Trondheim på tur her, eller? Brannbilen krasja i lastebilen. Altså, hva er det som skjer her da? Ja, kjør da. Ikke stå der og vent. Hvem er det å vente på? Altså, hva skjedde her for noe liksom? Så den krasja godt av hverandre her, for å si det sånn. Å, kom igjen. Kom igjen. Kjør på, gutta. Å, gangen. Ja, vet du. Asj, gi gass da, ikke brems. Gi gass. Det er forbanna botten, altså. Nei, det gidder ikke jeg kjøper med. Ha det. Nei! Han hadde også den tanken til, hvis. hva søren! Ja, ok, det var ikke bare jeg som hadde den tanken, nei. Han ville også akkurat det samme, det gikk veldig gærent. For å si det sånn. han bare... Blindsone, hva er det for noe, liksom? hva søren! Det er bra jobba. Fy faen, ass. Se Vips. Ja, har du gjort noe på Vips, da? Jeg har ikke fått noe, tror jeg. Jeg skal begynne å sjekke. Jeg har ikke fått noen varsel, men jeg kan sikkert sjekke om ikke alt for lenge. Det var litt nice den her, da. Ok, nå begynner det å bli litt mye for han der. Og her går vi langsomt opp mot E6. Faen så bra. Nei, det der var dustet, ass. Han bare, det er akkurat samme plan som meg. Desperert meg til å kjøpe dette, og det er veldig gøy. Takk, Jottersen, det er beste ut jeg vet om. Ja, gøy da. Jottersen er best, faktisk. Litt av et navn, da, på brukernavnet ditt, da, på å si. Kjem at iPaden min har lyst til å gå i sånne 144p. Nå har filmen betrønt, merke. Ottersen gisset at du vil ha betalt. Ei, ro ned nå. Kjøring er det her, egentlig.
Ja, kjør på, vet du. Se om han klarer det da. Se på det der, det der. Og jeg tar ikke sjansen, jeg greier ikke å krasje igjen, altså. Det en sånn situasjon jeg kan se for meg utenfor Lørenskog. Etter fem på fredag, liksom. Ja, basically. Det tenker man, faktisk. Det er jo ditt habitat. Midt i de mørke skoger. Ja, jeg bor jo faen meg i skaven nå, det gir mening. Blir det gærhølet? Ja, mye spørsmål om gærhølet i år, altså. Herregud! Jeg har fått sånn 100 spørsmål, jeg. Angående gærhølet. Herregud! Hvor mange skjermer har du? På simulatorryggen har jeg 1, for jeg har ikke plass til mer foreløpig. Og 3, det krever jo en god del, faktisk. Og så har jeg 2 på, så totalt egentlig 3, men det er 3 forskjellige skjermer. Altså, 1 her, og 2 der borte som er til liksom vanlig PC-bruken, eller når det reagerer. Råkjøring her, nei da. Kutter vi svingen! Fy faen, den går bra der. Du må jo komme på gærhølet. Ja, men alle spør jo det der. Jeg når jeg forsøker på Oppdal for et sånt sett. Torbjørn, halla. Hører fyren er trøtt. Jeg vet ikke om jeg gidder å stoppe her, for de er innimellom der jeg ser på kartet. At de er innimellom mye rart. Og det tror jeg ikke jeg gidder. Nei, feil med en kluss. Der ja. Du er kul jo, takk for det. Jeg bare kjører det. Jeg er ikke en fotboksport i kroken her en sted. Og der jeg ser den. Haha, I see you! Du får ikke noe bøter av meg nå, altså. Oi, hva i det? Jeg vipste 15 kroner nå. Hvorfor har jeg ikke åpnet varsel her, da? Det er jo teit av vips, da. Vent da, la meg logge inn her, så skal vi se her. Ja, ok, det kom opp nå, ja. Ok, jeg skal sjekke Vipps. Jeg skal sjekke Vipps, det jeg har fått fra dere. Merkelig at jeg ikke har fått noe varsel, men det er telefonen min til tider. Har du tett laget flere traktorvideoer med Ola? Jeg kan si laget flere videoer med Ola, men hva vi skal kjøre, det vet jeg ikke. Jeg har traktorer, den hvite traktoren er artig. Jeg har mange som digger den der. Men jeg skal sjekke Vipps-greiene etter hvert, folkens. Jeg skal bare, jeg må finne sted å stoppe og sove. Jeg kan ikke godt kime henne trange høla opp da. Vi spør om gærhøler fordi vi vil ha det der, vet du. Ja, tydeligvis da. Å, det går jævlig fort der. Hastlevering! Svingene her, sånn typisk E6. Han kjemper med å sprenge noe jævlig på dass. Så jeg har klavet båndene her da. Og på Dovre, flannstreka. Du begynner med trøtt kødder, eller? 120, ok, det var litt mye, det kan kanskje. Kanskje du skal roe ned svingen. Og spre lastebil da! Helvete! Nå kommer det så dum på oss. Der er en stoppeplass, det vet jeg. Kan du holde deg til siden, Joachim? Der så. Der er en stoppeplass, det vet jeg. Det kan du slu... jeg trenger å sove. Jeg vet om jeg kan gjøre det. Jeg vet om jeg kan skru det av. Seksjonen er utløpt. Der ja, sånn. Jeg liker hva vipsen min bare sånn. Seksjonen er utløpt. Jeg bare, ok.
Hvor landet er du kommet, Dombås? Åh, oh, hjelpes meg. Det var den bilen. Jeg tror jeg må dra fiksen. Åh, har du lastet truck logistikk simulator? Nei, jeg har ikke det. Jeg likte autoværen, ok? Ikke fortell meg noe jeg vet. Åh, her er det jævlig trangt. Jeg skjønner ikke hvorfor det er så trangt her. Ja, jeg vet, jeg begynner å bli trøtt. Det er sånn, hold snabla di. For en gang skyld. Åh, jeg må få meg hengeren. Der. Og så skal vi se om vi finner oss. Det er såplass og verksted. Det passer veldig bra nå, for å si det sånn. Nei. Og det er vel inn her, tenker jeg. Så da må vi inn her. Åh, hjelpes meg. Skal vi se, vi tar fiksen først, kanskje. Det kommer til å bli dyrt. Bare vent, det kommer til å bli dritdyrt. Reparer alle. 50.000. Åh, fy faen, ass. Vi lager en video med Kevin Moto. Jeg snakket med Kevin. Jeg bare vet ikke, altså det problemet er hvordan vi skal gjøre det. Det er det problemet her egentlig. Hva vi skal gjøre og hvordan vi skal gjøre det og sånt nå. Skal vi ha vært en kaffeknapp? Ja, men det er det faktisk på den der online-modden. Det er sånn, du gikk ut for å ta deg en kopp kaffe eller et eller annet sånt der. Der ja, et eller annet sånt nå. Det er et eller annet sånt nå der. Lastbilmoden heter Scania Torpedo, Scania T vil jeg merke. For den nyeste versjonen av spillet da. Se om jeg klarer å rygge deg igjen her da. Åh, jeg kommer til å slite noe jævlig tror jeg. Så skal vi fram. Der ja, det er ikke smidt det her. Jeg vil sjekke vips, det må vi jo, skal vi se. Sette spillet sånn så ikke jeg bruker tid. Vi har fått en vips ifra Kevin Knudsen med 20 kroner. Nå fikk du spons, takk for det. Det var kødda så jævlig med det. Storm Tjøs Time med 50 kroner. Du er best i Guttersen. Takk for det, så takk for de kroner, folkens. Altså, jeg setter pris på hver kron som kommer inn. Det er veldig, veldig hyggelig. Det går jo til videre. Det går jo til å drifte kanalene videre, for så vidt. Så, og det utstresset på det er ikke akkurat billig, for å si det sånn. Så, nei, alt som kommer inn blir lest opp. Hvis jeg er litt treg på å lese det, så er det bare å minne meg på det. Det er ikke hver gang det popper opp riktig. Men jeg prøver så godt jeg kan. Oi, gernkir. Der ja. Så, der ja. I Trysseborgen her. Hva skjer i chatten? Hvor gammel er Elias? Jeg er 25, jeg blir 26 i år. Jeg er 98 kull, hvis du lurer. Mange som spiller alderen min. Jeg er 25 år. Kruser av gårde, kruser nedover. Populært det spillet her, jeg tenker at det spillet her er over 10 år gammelt, og det er fortsatt populært. De oppdaterer ganske mye hele tiden da. Så. Du, Rasmus, da bare gå på Google, og så søker du på Scania Torpedo for den nyeste versjonen av spillet som er 1,49 per dags dato nå, og så er det første du finner, så å si. Det er ikke verre enn det. Jeg føler at folk er litt mer flinkere. Hva sa jeg? Kom. Jeg føler at folk er litt mer flinkere på å bruke Google. Ja vel! Der lå han på taket! Glenn, hva har du gjort nå? Dette må vi snakke om.
på over til poenget mitt. Jeg føler at flere folk er litt flinke til å bruke Google. Bruk liksom søkemotor til der. Har ikke folk lært det, eller? Jeg lærte det på skolen, jeg er vokst opp og holdt på med PC da. Så jeg bygger min egen PC-kjærl som står her. Kan ikke alt om PC, men jeg vet hvordan jeg bygger. Jeg vet sånn ikke sånn veldig bra grunnkompetanse da. Men sånn er det jo. Nå vi kjøper vi Ota. Jeg ble ut på gulvet! Uff! Jeg ble ut på gulvet! Kruser vi jeg går innover. Jeg må alltid snu hodet ditt, for da kan jeg se om internettet funker. Ruten står her borti der. So far, so good. Ganske sånn relaxing å sitte og spille spillet egentlig. Jeg kjenner jo flere som er ryksjøfør som sitter og spiller her på fritid, altså. Det er tull dette. Det er så gøy det der. Kjør lastbil på dagtid, og så sitter jeg og gamer der etterpå. Det er bra gjort. Ute og kruse. Åh. Han fikk den. Åh, trangt. Kommer seg gjennom. Og ned. Helt til Vaksjø, som man sier i Sverige med det her. Det blir et stykke da, men vi får jo ganske bra betalt for det da. Sånn sett. Hallo, konstabel. Det som er fordelen med at jeg driver med å ta en stream i dag, og nå har jeg liksom satt opp til neste gang også da, så slipper jeg det tullet her eventuelt neste gang. Til Eurotruck på bestemmer seg for en ny oppdatering. Håper jeg ikke, altså. Åh, helvete. Vi ser jo ofte vi spiller dette her da. Det er mange som har lyst til å se på det, det er helt sykt. Mange som har lyst til å lage en ny episode av spillet. Det får til det etter hvert også da. Det gjør det. Det er bare det at det tar jo... Altså, det har vært så mye gjøres av folk har hørt for en ganger. Det er litt tidskrevende å sitte der også med det greiene her. Men hvor mye veiarbeid det var langs den veien her da? Herregud. Men ja, det er jo litt tidskrevende å sitte med der da. Altså, spesielt også når det er andre videoer som skal lages, og du skal styre ordene og sånt. Og det tar tid. Det tar mye tid. Men jeg prøver mitt beste på å produsere det, så... Hva søren er drikka min da? Der er den. Det var ikke så mye aktivitet i chatten nå. Der ja, skal vi se. Hvis man går VGS for brukersjåfør, må man dekke seg for katte selv, eller blir dekket av skolen?
blitt ekte av skolen. Det meste blir, jeg tror det eneste du må betale er vel de der statlige avgiftene, så, men ellers, eller jeg tror det kan være at de dekker det også, men de dekker jævlig med lappen, det gjør det. Så ja, det stemmer det, du får det dekt uansett. Jeg mente kanskje at noen måtte ut med noen få kroner selv da, men ok. Men ja, nei, det er et, altså du skal få det meste dekt. I hvert fall på VG2 da, en egen transportlogistikk. Jeg fikk jo bilsertifikatet dekt. Og der betalte jeg faktisk med teorien 4500 kroner. Men egentlig hadde det kostet, ja, sikkert sånn rundt 25 da, egentlig, så ikke sant. Mye blir jo tatt av skolen, og samme er vi sikkert med noe på lastebil da, tenker jeg. Nå har ikke jeg gått den landslinjen, så jeg vet ikke helt hva slags. Jeg vet litt, men det er et. Seriøst? Hva skjedde her? Ah, ja, ok, greit. Skjønner. Å betale teori på CS og oppkjøringen selv. Ja, det måtte jeg på vanlig bil også, så det stemmer. Det er samme systemet da, så å si. Men det er jo ikke mye da, forut til hva det hadde kostet. Må betale alt selv da, rett og slett. Hallo, konstabel. Gutt, man nesten svingen. Det er deg som er storm. Jeg skjønte deg, mister. Ja, faen, du kan kanskje vips i sted, du. Kanskje bare til å sjekke. Eller hvem det var som kan være vips. Jeg kjører mens du kjører. Det er dårlig flytelse. Oi, heisann. Eller var det stopp? Jeg synes jeg fikk noe mer. Nei. Og jeg har kanskje kommet med varselen nå. Ja, han gjorde det nå. Ja. Vips som er tregg. Jeg trodde du kom inn mer. Ikke det at jeg forventet det, men jeg bare fikk et varsel. Ok, greit nok. Da skjønner jeg. Det gir mening. Åh, hei sånn. Åh, mye også. Om en læreplass. Det stemmer. Det stemmer, Rolf. Helt riktig. Du kommer ikke inn på en landslinje før du har læreplass. Så enkelt som det er det. Åh, hei, sånn. Hahaha! Jeg må kjente. Jeg er sånn til å lese der, ja, jeg begynte å lese, jeg begynte å stirre der. Den hengeren har blitt fucka, altså. Dette er bra kjøring. Kjempebra kjøring. Dette er bra, bra, Joachim. Kjempebra. Fy faen. Halla, Kristian! Har han bussen til å ligge der? Nei, han skal. Alright. Kjører forbi den. Håper ikke han skal slenge seg inn i meg igjen. Sånn andre lastbilen gjorde i sted. Men jeg gidder faen ikke. Er det kjøpemod? Nei, egentlig ikke. Alt er bare googlet lastene gratis, så. Åh, litt fort i svingen. Fy faen. Altså, den her, den vil gå fort den bilen her, med en gang du gir gass, altså. Fy faen.
flytter på seg. Han har ikke noe problem med å komme seg fart enn han spiller. Fy faen. Scania T, vet. Ja, innenfor det. Hva skal man si? Han må avveise, ser det sånn. Ja, Göteborg skal imot, så det stemmer det. Vi skal til Vaksjø I Sverige, faktisk. Det var litt bra på I svingen, jeg tror jeg. Skal vi inn her, og så ut på E6. Nei, 18 mil forkjørt. Ja, jeg tror E6 det forkjørt. Hva skal man si? Men gøy at det funker i hvert fall det greiene her da. Som jeg sier tidligere, det jo første gang jeg driver med dette her. På hjemme liksom, at jeg driver av livestream på Outrek. Så... Som jeg sier, får se neste gang jeg tar av streamet der. Men så veldig gøy å si at det... Jeg vet ikke at internett klikker av, det jo noe jeg ikke har fått noe med. Men så lenge det funker... Det det viktigste. Og det har det gjort. Og det jo kjempebra. Så det ser ut som det helt greit også for så vidt, så alt fungerer som det skal, så... Det du må søke på Rasmus Outrek Simulator 2, Scania Torpedo eller Scania T, og så... 181 I bopenger, wow. Scania T... for 1,49 som nyeste versjonen av Outrek. Når jeg sitter og spiller dette her. Blir det mer geta? Ja, jeg må prøve å få mer geta på kanalen enn hva jeg har gjort for gjort. Men det dette med tid, og du skal sitte og spille det, ikke sant? Spille inn, og så det... Ja, nei, det blir kanskje litt mer tid etter hvert nå. Så jeg skal prøve på det. Men det ikke lett, da. Altså, alt hovedfokuset har gått til hovedkanalen. Fordi der har jeg hatt mye å gjøre, og jeg prøver å få under ganske mye. Jeg begynner å lande litt der. Så det det viktigste. Men... fortsett litt igjen å gjøre der.
Men oi, hva faen skjer her? Er det kø her, ja? Ja vel, her er det plutselig. Ja vel, ok, greit. Men jeg skal i hvert fall, det kommer mer, jeg skal prøve på det. Kan du på bilcross i sommeren da? Jeg har en plan om bilcross, men det er ikke det folk tror det er. Jeg kommer til å gjøre ganske kul vri der, men det går på om jeg får mulighet. Altså, jeg vet at jeg har muligheten, men det er det at jeg må se an litt. Vi kan egentlig kjøre mot Stockholm, jeg tenker meg. Vi kjører mot Stockholm. Se hva GPS sier til meg. Tror jeg kjørte feil nå. Ja, jeg kan kjøre her. Vi skal til Vaksjø, så jeg kan kjøre her i stedet for. Siden E18, nei, siden E6 var stengt, da blir det E18 i stedet for. Så du skal på bilcross. Vel, jeg skal ikke se på det. Jeg skal faktisk ta initiativ til å bli med på det selv. For det tror jeg folk har likt å sett. Det er noe med det som jeg sier det året her da, så jeg har lyst til å på en måte å lage videoer der jeg er med på ting. Ikke at jeg står og ser på, jeg tror folk synes det er litt kjedelig. Fordi det som er med sånne ting da, folk synes det er gøy å stå og se på det selv på ekte. De synes ikke det er så gøy å stå og eller se på en video ettertid da, men det er kjedelig og spennende. Så E6 kommer til neste år i følge Rockstar. Ja, det stemmer jo, den kommer 2025 det. Hvis ikke det blir delayed da, så vi får skinka igjen. Det er brått som skjer med sånn spillutvikler. Det er bare, nei, den er delayed, og så bla bla bla. Så får vi se om det kommer på PC eller hva det kommer på. Det er typisk Rockstar. Skal det bli moro? Jeg skal få prøve på det. Jeg kan ikke love noe. Det blir vel at det er en video på at jeg skal prøve meg på noe ikke jeg har gjort før. Nemlig bilcross. Og sier vi gass da, folkens! Hva er det her for noe dumkjøring, da? Jeg har ikke helt det boka å kjøre sånn, men fy faen trekk det gikk. Det var en tullete kjøring, som jeg synes, altså. Og der var vi i Sverige. Der vi kjørte ut av Norge. Wiii! Dritsmå trange veier det her. Og brems. Morna, Jens! Morna, Jens. Er det den jeg tror det er? Hallo? Hvilke bane skal du kjøre på da? Nei, alt det der må jeg komme tilbake til. Men jeg har en samtale med de folka jeg kjenner. Eller kontakt mine på angående å få til en kul serie. Så når det skjer og hvor det skjer og alt det her, det forløpig er litt hemmelig og forløpig er litt hysj. Så vi tar den tiden når det kommer. Skal forbi han der. Sånn. Blikket for en vei. Selvfølgelig vil jeg det. Søt der i dag. Kaller du meg søt? Nei. Nei. Bare nei, benekter alt. Bare benekter alt som heter sånn. Neida. Likevel jeg ser på kameraet mitt, så ser jeg bare det ligger et bilde på veggen bak der. Sikkert jeg merkte det før nå. Jeg driver å teste leien på hvor mange mye leier jeg har. Jeg tror jeg får 30 sekunder. Ja, ok, 30 sekunder. Ja, ganske normalt.
Daniel med hjertet. Ja, ja, er bra, Daniel. Skal det kjøres på her? Ja, stemmer. Det er vel oppe på flitting. Det blir bra, det setter vi et mister. Nei, snadder, ja. Nei, snadder. Jeg studerer mest mister. Ja, mister, ja, snadder, ja. Det ble bra, det setter vi ditt. Mister, snadder, snapper, snadder, ja. Nei, jeg må gjøre om den der lydpanelen, da, for det faller bra av, så jeg må ha bedre teip, og det kommer vi der på vei. Så det ikke ferdig enda, men det kommer seg. Alla games of Andersen, ja. Oi, herregud. Jeg har 60 sport og lyst til å drive med for lastplappen. Nei, altså... Jeg vet ikke helt. Altså, jeg tenker først jeg skal få tatt den lappen, og så kan vi egentlig ta derfra. Men ikke langtransport, det er ikke noe jeg ikke lyst til. Fordi det er ikke helt min greie. Den som liker det, vær så god. Men jeg har lyst til å gjøre andre ting, og det er kanskje kran. Kanskje disputering, som betyr altså, å kjøre matvarer, der er det gjerne godt betalt. Ikke kjøre gods, det kjører ikke, fordi det er så dårlig betalt. Men, nei, kjøre... Åh, herregud, halvtalt, ikke si altså. Kjøre enten kran, distribusjon, vurderte anlegg en gang, men der er det så mye cowboy-business, jeg vet ikke, spørsmålet du kjører for. Kjøpt av bilen nå? Nei. Ikke enda, men ja, på god vei da. Ja, ja, altså, må bare fikse noen små ting, så er vi good. Blant annet varmepumpa gikk ut til helvete. Det ikke min feil. Det den gamle, den varmepumpa var fra 2006. Sikkert aldri tatt service på. Så den på tide at den får seg en, eller vi får en ny en da, så den bestilte den på vei. Satan. Det gikk litt fort der. Fy faen. Hvordan får man promotes? Laster den ned. Nei, men kom igjen da, folkens. Er det ikke sakte? Og han skal selvfølgelig inn der. Må han gire som faen her? Nei, bomgira! Der ja. Gå oss til Karlstad. Sånn vet du. Legger vi og kruser bortover her. Det er bra. Ludvika faktisk. Langt inne, og langt inne i hjertet av Sverige, altså, så seriøst. Vi er langt inne i hjertet av det svenske skoger. Oi, sånn. Jeg tror jeg fikk en vips fra en som heter jeg tror det sies Kasper. Altså, eller jeg tror det Kasper, eller altså, jeg klarer ikke å uttale navnet riktig, men skrivis K-A-C-P-R, altså Kasper, eller Sasper, jeg vet ikke hva som han sier det. Jeg beklager å si navnet ditt feil, men takk for 5 kroner. Det kan jeg si med en gang. Jeg bare, altså, sier meg navnet ditt liksom, uten å fornærme deg. Det er ikke lett, altså. Ok, hvorfor ligger vi så tregt i
I venstre fila. Ah, ja, ok. That's the reason. Og her bremser du som et faen. Ligger bak han her. Årebro lån. Årebro. Nei, men det er jo kjølveste Joachim Kjul, jo. Hallo, mann. Og gir ikke der. Skulle ikke ha inn der? Hva var det for en nedbremsning? Jan der. Det er ikke gir til. Sånn der. Det er på høyeste gir. Skal vi det gremme inn? Vi skal ta av her borte. For vi skal mot Vaksjø. Vi skal mot Göteborg, tenker jeg. Vi måtte kjøre gjennom indre Sverige for langs kysten på grunn av... Ja, nei, den veien var jo... Ja, det er E6 som var stengt, tydeligvis. Typisk nok. Å, der var det noen! Sånn ikke! Ja, det var den der! Sånn. Hvorfor ligger han der? Det er ikke samme tanke som jeg å ligge her. Å fy faen, dette er lenge siden. Ja, Eurotruck, ja. Jeg har ikke spilt det på et par måneder, kan du si. Her er noe man skal hente av Peltor bare for PRF. Så sier det sånn. Hei, Kasper igjen med 12 kroner. Tusen takk for det, man. De gir meg 17 kroner totalt nå. Takk for det, altså. Veldig, veldig hyggelig. Takk til dere som bidrar. Thank you. Veldig, veldig, veldig hyggelig gjort, må jeg si. Åh, ikke treffe autoverne, vær snill. God kveld, Am. For dam, Am. God kveld, du. Vi kruser bortover her. Åh. Jeg ønsker Steve nakken å sitte sånn... Sånn da. Kanskje han gikk litt nærmere, men... Sitte sånn her og kjøre da. Hvor blir det av Peltorsen egentlig? Hvor blir det av Peltorsen? Sitter jeg og spiller med Peltor, da tror jeg får kjeft, ass. Vet ikke hva sånn her å bytte lyd på stream, da. Tror jeg fucker seg opp. Og så må jeg bytte batteri i Peltor også. Altså, jeg har batteri, jeg bare ikke gidder å bytte. Han driver og skriker til meg. Low battery. Jeg kjører gjennom de dype svenske skoger. Åja. Som et stopp her. Ah, bilbrann. Eisan. Eller krasja bilen for så vidt. Han har krasjet sin bil. Krasjet sin bil. Ikke bra. Kan du koble til Peltor og Tvesten og bruke det som headset? Jeg har en Bluetooth, enig Bluetooth, altså jeg har puttet på noen Bluetooth-adapter i den stasjonære PC-en. Så lenge du har Bluetooth i PC-en, så bare kort på Bluetooth. Enkelt og greit sånn det. Jeg har gjort det sånn, jeg.
Jeg har en Bluetooth-adapter, men tanke på ekstra utstyr jeg har til simulatoren og sånt, så ja, da kobler jeg på sånn. Kjører vi inn i et sted. Det er bare et sted, jeg vet ikke hvor jeg er engang. Folk begynner å bli, jeg blir trøtt. Am 50? Ja, 50, ja. Åja, vent da! Gjorde faktisk det? Vent litt nå. Ja, fy søren, ass! Du, tusen eller takk for... Ja, det er derfor dette. AA, ja. Det er AA. Ja, da kjenner jeg navnet ditt. Å, oh, Gud. Du, den... Hvordan uttaler navnet ditt uten å fornærme deg, liksom? Abdriham, er det som man sier? Du får gjerne rett meg opp! Fader, ass. Jeg er ikke god på å uttale enkle navn, ass. Du får gjerne rett meg opp. Men takk for 50 kroner, forresten, mister. Og så er det Linus Romstad med 7 kroner. Takk for det. Og følger meg kjøren. Jeg kan bare kalle det Am. Jeg tror bare kalle det Am. Jeg skjønner ikke hvorfor det heter Am. Ok, nå må jeg gass her. Som sagt, det er ikke ment for å fornærme noen navn her. Det er bare at det er... Jeg prøver så godt jeg kan uttale det. Jeg tror ikke jeg er alene om det. Oi, og der var det en som skulle akkurat legge seg inn når jeg skulle... Goddammit. Men igjen, jeg setter pris på de 50 kronene. Det gjør jeg. Går litt fort her. Han bare griner i fjeset. Ja, men tusen takk, mann, for 50 kroner. Veldig hyggelig. Setter pris på all støtte for kjøret. Oh yeah, oh yeah. Wow, pass på å kjøre. Ingen av skadetorpedomodene funker. Jo, det gjør det. Jeg har jo en her. Du må se på det er versjonen for ut i spillet. Du må ha den nyeste versjonen av spillet, som går automatisk på Steam. Og så må du laste den moden som er i samme versjon på en måte som spillet. Er ikke verre enn det, kjører du? Er ikke verre enn det. Spiller også etter Korsa? Nei, jeg har prøvd det en gang. Jeg har spillet, men jeg har aldri på en måte tatt initiativ til å spille den særlig mye mer, egentlig. Sånn sett. Just noen strømmer inn med folk her, 42 som ser på. Veldig hyggelig. Folk strømmer på inn her. Begynner å bli trøtt, ja. Det sier hun nå etter at jeg har kjørt forbi et rastplass, ja. Det er fint. Goddammit. Den turen her tok lenge tid enn jeg trodde, altså. Nei, nå var Jungkjøping som begynner å nærme seg. Kommer du ved siden av? Hallo! Ja, jeg vet jeg begynner å bli trøtt. Hvorfor blokket du meg på Snap 2021? Fordi jeg har en ny konto siden 2021, rett og slett. Jeg tror derfor du får opp at det sikkert ikke det går an. Nei, for den andre kontoen er slettet. Hva
Hva er det bil som du sitter i? Altså, hva slags bilstol? Det er fra en V70, faktisk. Fra en høyger. Så det er ganske bra gjort. Det er jævla god sitter. Så det er ordentlig gjort, liksom. Så jeg vil si at den riggen her er ganske... ganske bra gjort, egentlig. Så vi skal ta og... svinge rundt, og så skal vi opp på... en annen motorveg. Ja, magir, ja. Sånn, ja. Holdt igjen fart opp her, er fint det. Og jeg skal forbi han der. Ha det. Sånn. Hei, Vaksjø. Vaksjø. Det er dit vi skal. Han gjenfart innom svingen. Du burde pynte litt mer hytta enn lastebilen. Nei, jeg liker det klint. Det er meg. Jeg har alltid vært sånn. Jeg skjønner hva du mener, at det er sikkert mange som skal... har masse greier i lastebilen, men jeg er mer sånn... jeg liker det klint. Det er meg. Jeg liker å ha det ryddig. Ikke håret opp så mye, liksom. Ja, jeg vet det blir mye trøst og mas om det. God damn it. Skikkelig langtur det her. Hadde ikke ventet å kjøre så langt, altså. Hvis jeg får en sånn skikkelig langt oppdrag fra Vaksjø nå i Sverige til helt opp til Balkan Trans, ja, hallo. Helt opp til nord, så tror jeg vi skal ta den. Rett og slett den. Da kommer jeg til å ta den. Da blir det lang kjøring, ass. Da blir det langt på langt, lang vei. Vi skal på lang tur. Lang tur. Vi ser da. Det funker da. Han gjør det. Nydelig. Men det er jo greit. Som jeg sier, det er veldig gøy at ting funker som det skal. Det er jo noe folk har lyst til å se når jeg streamer. Det er sånn at det skjer noe, liksom. Og det gjør du når vi kan sitte og spille Eurotruck, liksom. Se jo den der, derfor folk vil se på en stream. Det er ikke det, at man faktisk gjør noe, da. Ikke at man bare sitter her og... ja. Selvfølgelig man... der da telefon. Det gikk bra, altså. Nei, jeg venter. Gi meg 2 sekunder her. Det er ikke første gang dette ned, for å si det sånn. Oi, sånn. Det er ikke første gang dette ned. Han var ikke så veldig happy over det der. Sånn. Da var vi tilbake her igjen. Ja. Ja, bare... det er litt glatte bordet. Burde egentlig fikse det. Sånn sett, så burde jeg fikse det. Nei, så skjer det.
da var vi vaktsjø endelig, og her er trafikket også, eller? Yeah. Skal vi se. Okay, hva må du ha utstyr for å slike som du gjør her? Nei, altså, ratte pedal og lage din egen ramme, rett og slett. Sånn som, det er egentlig simulator oppsett, egentlig, sånn sett. Altså, skjerm. Altså, ja, hva skal man si, ja? Det er en skjerm, det er ratt og pedaler. Jeg har jo fått en bygd en ramme fra en kompis som skulle selge det, eller kvitte seg med det, ikke bare hive det, som jeg bare brukte om igjen. Så man tenker å lage noe fancy ut av det egentlig, så lenge det funker, så er det egentlig det viktigste. Da var vi endelig her. Koster mye? Ja, det koster en god del. Ikke selve ramma, men alt annet koster penger, altså. Det er ikke billig greier. Ok, jeg gjør sånn her. Det var bra strekning da. Å herregud. Nei, jeg fikk skadebot. Nei. Å, level 28. Joho, nice da. Vi tar sånn. Kjør last. Hvis ikke du har skjønt det, så må du ta en hvil på dette stort. Ja, jeg vet det. Jeg har bare ikke tatt meg til det, rett og slett. Fikk en krone fra Herman Erstad. Takk for en krone på Vips. Det er glad i en kroning deres. Skal vi se, har jeg noe, ikke helt reise, men har jeg noe sånn som skal langt opp i Ingemannsland, håper jeg. Herfra. Jeg skal opp til Norge igjen, jeg vil ikke... Nei. Hva skal jeg få Oslo for nå? Det er opplegget vi må ta, folkens. Vi kan ta Oslo-Tromsø. Det må vi gjøre. Ok, da skal jeg ta hurtig. Jeg skal ta det oppdraget der. Og så skal jeg ta en sneak igjen. Og ta hurtig reise dit. Fordi det rekker ikke å kjøre dit. For oppdraget tar for lang tid. Eller det blir liksom... Det blir borte med en gang jeg kommer frem. Så er det bedre det. Ja. Kjør til Kristiansand. Kaffen står klar. Ja, ikke sant. Jeg bor faktisk bare 2 timer rundt av Kristiansand i virkeligheten. Jævla fint firma nå, du har NAV-sponsor, ja! Det var bare såpass da. Så skal vi se, kjør bort den der, hente en ny last da, skal vi kjøpe til Tromsø. Så etter vi har kjørt til Tromsø, da tror jeg det er... For jeg tror det tar ganske lang tid på... Vi får sjekke lang tid til å ta på det spillet her. Vi kan ta tida egentlig. Sånn... Jeg kan sette en time på telefonen. Så kan jeg se langt vi bruker. For jeg kjører fra Oslo til Tromsø. Brutt på kjøre hviltid. Ja, no shit da! Skal ta og hente det. Åh, oppå fortavet. Fint. Kommer det noen? Jeg kjører nå. Wiii! Jeg får nesten 700 000 for å gjøre det, da. Eller til jeg får nesten 800 000, for ærlig. Å, herregud. Du sier, det tar cirka 2 timer for å komme seg dit. Tar det faktisk 2 timer på ekte, altså det tar selvfølgelig enda lengre tid i spillet, men det er jo i virkeligheten for kjøpt også. Men ja, tar det faktisk 2 timer på ekte, gjør det det? Kan det stemme faktisk, for jeg husker at hvis du kjører fra, på spillet da, hvis du kjører ifra Oslo nedover til Inderopostad, det får 2 timer. På ekte, liksom. Så kan den gjøre opp til Tromsø, men vi skal opp til Tromsø. Ja,
Jeg sa at jeg fikk sånn skikkelig langt oppdrag, så skulle jeg ta det. Og det skal vi nå. Skal jeg hente lasta? Full fart! Åh, der var det noen! Jeg skal se fort det her går. Bare for mor og kjell. Se hvor fort det her går, folkens! Åh, trafikk. Fikk opp i 140, da. Åh, der ja! Litt kødd må vi ha. Litt kødd, det er litt gøy da. Ikke gjør det på ekte da, for sånn, ikke gjør det. Kaffen står klar. Hvis du skal en dag innom, eksempelvis Sørlandssenter, så gir gjerne en lyd fra deg. Det hadde vært stort og truffet sjefen. Det neste skulle blitt mann av huset min, han er jo fra Kristiansand. Tror han skulle ned dit i... morgen. Altså, han skulle på IKEA, men jeg vet ikke om han skulle på IKEA på slependen innom mot Oslo. Eller Kristiansand. Jeg bor jo midt mellom Kristiansand og Oslo, vet du. Nei, men det er Mikael, hallo. Nå skal jeg opp til... ikke der du er fra, men forbi der du er fra. På spillet. Hvor langt jeg måtte dra for å hente forbanna lasta, da? Skal jeg dra den igjen sånn, da? Åh, fy faen, Henrik! Skal vi til Drammen hente last, eller? Eller skal vi til slependen, faktisk, og hente det? Ah, fortgårdene, skal vi se. Han stopper på 150, eller? Du er trøtt, no shit. Fortell meg noe ikke jeg vet. Ah, ok, vi stopper der. Ohohohohoho. Skal jeg hit? Ah, jeg skal til havna i Oslo. Det var sikkert 5 minutter, det er ikke så sånn luft da ned. Ah, ja. Da skjønner jeg. Nei! Åh, jeg kommer til å krasje. Nei, åh, kjørte i ring! Ah, jeg tror jeg må sove på spillet. Hva slags kjøring var det der, da? Dupper av. Ekstra runde, da. Herregud, hva slags... hva søren? Prekes må stikke. For å kose deg. Jo, jeg skal i hvert fall fullføre den der opp til Tromsø. Altså etter det, så... Hvor er den her, eller? Ja, den her. Å, der står båten. Men hvordan er det jeg... håper å si godta det igjen her, da. Sikkert sånn bug igjen, da. For jeg må inn på sånne... Der er den jeg ser. Åh, nei. Jeg vet jeg er trøtt. Det er masse om det. Nei. Åh, nei! Kan du slutte å sove så jævlig? Her gikk revva, altså. Fy faen! Nei! Altså! Nei, kødder du nå? Hvor er den markøren, da? Tror jeg må sove på spillet. Han er helt dupper og grann, den der. Hvor er den markøren, egentlig? Så lager vi noe med pappaen deres fremtid. Altså, jeg er Morten. Nei, jeg tror ikke det blir noe for til våren, egentlig. Det sjekker så mye på vinteren akkurat nå. Han gjør bygger om bilen, vet jeg sikkert. Men der er han. Mer enn det vet jeg ikke forløpig. Dessverre. Funker ikke markøren, da? Der kom han. Gud. Det der blir litt sånn ekstremt. Ta oppdrag. Vi skal på langtur. Og filmen må sove. Hengeren er klar, jeg vet. Skal vi få med oss båten. Skal få med oss den kjære båten. Håper å sovne der. Åh, slutt. Ikke sovn. Ikke sovn! Da finnes det å sove, egentlig. Ja, duppe av.
Mens jeg koblet på hengeren og tuppet den av. Det er det beste jeg har sett. Jeg har kortet tuppet flere ganger enn det her er. Trøkkersen, ja. God dagen. Det er ikke så mye trøkk... Altså, jeg har ikke så mye... Skulle gjerne hatt det der peltorkøttet, fy faen. Sitter med peltor og caps. Nei, vet du hva. Da tror jeg folk hadde begynt å lure hva faen jeg driver med livet mitt nesten du sitter med det. Nei, møtte ikke. Skal vi ut her? Det er ståplass her borte, sier jeg. Den skal jeg ta med glede. Hvis jeg kommer opp dit, da. Jeg vet jeg er trøtt. Og jeg vet at det fyren må sove. Ja, vi har med oss en jævla dyr last, da. Det er sikkert. Gjør det, faktisk. Content! Sitte med peltor og... Jeg kan sikkert gjøre på neste stream. Sitte med peltor og caps og... Jeg tror brillene kommer til et helvete, fordi de er ikke bra til skjerm. Men det er pelt bitvarpsa. Jeg skal opp her og sove. Nei, går du kanskje i veggen? Ja, det var den veggen. Nå skal denne dusten få til å gå og legge seg. Hvor enn den der parkeringsplassen her enn? Inn her, så skal du gå og legge deg. Synes de dupper av så jævla mye. Inn her, tenker jeg. Her, vet du. Hvor er det et sted? Nei, det er på andre siden. Nei, ikke det, inn her. Ta på cross-brillen! Det er ganske fete cross-brillen, egentlig, tenker man. Det står rett her. Hva er fete, den? Ok. Kan jeg stoppe og sove her? Yeah. Nei, det var feil knapp. Feil knapp! Der. Endelig får den jæveren sove litt. Ha det, Sebastian! Nå sendte meg en vips, tror jeg. Det var det, vet du. Og en stykk Emil med en krone. Hva tenker Honda Integra bil? Hva for noe? Honda tenker du på? Jeg tror jeg aldri har hørt om den, men... Jeg må fikse bilen. Åja, han stoppet her. Vet du. Hva kommer han der og fucka? Å nei. Vi kommer til å... Nei, sånn. Du bare kjenner at vi har en sånn jævla tung last, jeg. Er litt tung den båten. Jeg må fikse bilen. Jeanette, faktisk. Hei, er det cowboy? Hva søren? Hi-ha, partner! Mange bare cowboy-hatt. Faen, jeg ønsker meg sånn skikkelig sånn der Texas cowboy-hatt. Det var gøy. Det skal jeg faen meg gjøre en gang hvis jeg drar til USA en gang. Jeg skal dra til Texas, så skal jeg kjøpe skikkelig sånn hatt. Det var gøy en gang. Der. Ah, ikke her da. Dette er for noen ballekjøring, da. Skal vi gjøre meg opp til Tromsø? Det blir... langtur. Som jeg kaller det for. Ei! Må logge inn her. Even, takk for, oi, daven, krasja jeg, der da. Takk for 10 kroner, litt mer spons, nå er jeg tom. Ja, men setter pris på,
all støtte, altså seriøst, all støtte for folk. William, halla. Jeg har fortsatt fikst den bilen, altså. Jeg glemte å ta tida, jeg. Ja, si at jeg hentet den hengeren akkurat 9 da, rundt akkurat 9, for nå er den 10:09 når jeg sitter og spiller dette her. Så si akkurat 9 da, ish. Tromsø, ja. Da skal vi se hvor lang tid vi bruker på å komme oss opp til Tromsø. Skal vi kjøre hele Norge oppover? Noen sa det tok en time, noen sa det tok 2 timer. Jeg tror mer på en time, altså. Ja, flytte seg. Flytte seg. Hvor ligger du egentlig i venstrefila? Så seriøst. Tuffs! Det der skjer for ofte. Nå drar jeg inn i andre fila, liksom. Jeg driver fortere enn jeg går en time fortere enn han. Og den båten er svær, da. Fy faen. Nei, skal vi dra igjen 10, for å si det sånn. Jotas, hvordan kan du kjøre til Tromsø? Mods. Pro mods. Nei, full gass her. Sånn, vi har med oss en båt! Ohohoho! Det går dårlig! Fikk hengeskade, fy faen! Jeg tror vi skal ta det rolig, jeg. Kom oss bare så fint ut av Oslo, så allerede har vi klart å fuck opp. Ja, Finnmark-båten, ja. Å, oh, fy faen, den svingen der var farlig! Oh. Ja, der røy klappen, ja. Ja, sikkert og visst. Her også, tror jeg. Å, oh, fy faen, den svingingen der, da. Der røy klappen på han. Hva står det her for noe? Altså, nå var du god til å kjøre med en gang jeg joiner streamen. Ja, det er farlig, farlig lykke. Det er farlig det her. Nei, er det ene Tokyo-drifting? Rett i Tokyo-drifting! Krasja inn i bussen! Bare fuck den bussen! Jeg likte ikke bussen. Han var sikkert forsinket, og enda mer forsinket nå. Du ser, vi skal forbi Gjøvik. Nei, vi skal forbi Trondheim. 415 kilometer. Det blir langt, altså. Ha breisleden nesten. Haha, fy faen. Breisleden du liksom, fy faen. Det er gjerne lenger inn bare, ass. Hyggelig at det er flere folk som kommer innom, da. Veldig koselig å se til at folk gidder å komme inn på streamen, da. Det er jo veldig koselig. Det var liksom en stille litt periode, så kom det flere inn, da. Så det er jo veldig, veldig hyggelig. Sagt, det er første streamen jeg gjør at jeg sitter med dette her på altså hjemme hos meg selv, da. Så press! Nei. Ikke noe sånn her nå. Åh, helvete. Jeg glemte at jeg henger på. Det går dårlig, ass. Herregud. Sitter du på gulvet? Nei, jeg sitter i en stol, hvis du lurer. Tør man noe diesel på en snart?
Hva heter den måten du kan selge skilten i tunnelen på navnet? Nei, det var med spillet det. Hadde lastet noe. Du måtte ha svingen brett. Ja, jeg glemte det. Den hengeren var litt lang. Se hvor mye hengeren stikker ut. Se hvor mye hengeren stikker ut. Å, grønt lys! Grønt lys! Det var litt trangt i rundkjøringen der, for å si det sånn. Vet du hva? Jeg må ha diesel, og jeg må fikse bilen, men er det verksted her nede? Jeg må ha diesel etter hvert. Jeg vet ikke om det er verksted her nede. Skal være verksted i Lamer? Skal det, men jeg får se. Har du ny del C-en av kartet? Ja. Har alltid det, vet du. Sånn, kart-DLC, det kjøper jeg egentlig med en gang. Skins og sånt, det er ikke så viktig for meg. Men jeg tror jeg har skjuttet så mye med skins, jeg tror det er mer kart det er på nå, altså. Nå sledde jeg nesten hjem. Er det mulig? Har du sett en nyhet med ordentlig kontroller og greier? Ja, det kom opp. Det kom opp for så vidt. West Balkans. Ja, jeg kjøpte den. Ikke. Kom igjen da. Ligger vi og kruser bak han? Ekte trøkket med 1,5 liter på fanget, ikke wipe notice. Ja, jeg er klar, jeg vet du. Det er bare å starte. Nei, det er faen ikke kødding med 1,5 liter, det er faen ikke kødding. Faen, det er dagens kommentar, ekte trøkket med 1,5 liter. Fy faen, er vi i gang, vet du. Jeg kan like å slekke sånn og kjøre også, ja, det... Jeg liker å kjøre, det skjer ikke, for jeg liker ikke ryggen min. Men, ja. Ja. Mangler bare peltor og caps nå. Ok, vet du hva? Det gidder jeg ikke lenger. Nå kommer det fratstrekket. Jeg tar sjansen. Åh, dobbelt smellinje. Åh, nei! Nei. Og så kommer du, da! Ok, greit! Åh! Da sparte jeg mye tid, eller? Not! Hvor mye veier den båten? Jeg tror jeg har tastet den for at jeg kan se. Nei, jeg har ikke det. Vent da. Å nei. Nei. Å, shit. Jeg vet ikke om jeg har satt opp system på det. Nei, jeg har ikke det. Jeg har ikke satt opp system på det. Jeg har ikke noen knapper til det. Jeg burde egentlig ha gjort det. Jeg tror den veier litt, for bilen merker den er litt tung. Sledding! Jeg må slette på det der.
trykk F16 F6, jeg vet. Men det tastaturet jeg har her har ikke den. Det er min tastatur jeg har her. F6 er standard, jeg vet. Men jeg har ikke det på tastaturet her. Trykk på 6 så skjer ingenting. Nei. Så jeg må fikse opp det systemet. Jeg må gjøre om kjønner. Det er litt annerledes keybinding enn standard. For det er litt min tastatur ved siden av, kun for å liksom gjøre ting enkelt. Og da har jeg ikke de F-knappene. Går det fort enn å kunne roe ned her? Det er et verksted, Dombås. Jeg må innom det igjen. Jeg var egentlig innom det sist, men nå må jeg inn igjen. Skulle ikke ta lastbilappen? Jo da, det kommer til å skje. Du kan trykke FN og 6 samtidig. Ikke få meg til å gjøre det! Goddammit! Derfor skal du ikke gjøre ting samtidig. Jotarsen råkjører. Hysj. Det kalles effektiv kjøring. Hallo, konstabel. Jeg krasjer ikke autoværen nedi her. Det blir nok mest sannsynligvis ikke landslinja, nei, fordi... Da må læringsplass, og jeg fucker det sånn, og så er jeg for gammel, jeg er 25 liksom. Så det blir nok privat, men det er ikke jeg som betaler for den. Det er det ikke. Det er fortsatt staten. Så... Det er betalt på en annen metode. Det er fortsatt privat, men det er ikke jeg som betaler for den. Ja, så du måtte rette opp autoværen etter... Ja, jeg fikk oppdrag å bruke kufangeren til å rette opp autoværen litt. Og det som var tanken, ikke sant? Så ikke tenk på det med å fikse den jævla bilen. Nei, det var feil sted, det. Upsi, jeg må rygge. Kan vi ta voksenopplæring, da? Ja, jeg kan det, men jeg får ikke det hele kjønnet, det har jeg prøvd på. Så det blir vi av nav. Legg deg i gira. Der. Hei, konstabel! Ikke noen se her. Sånn, nå skal jeg fikse det her, altså. Satas UVS baserte autoværene for langt i veien. Og det er blitt dyrt. Er vi klart å se hvor mye det blir? Og at jeg kan bytte ut alle? What? Bekreft. Jeg kan bytte ut alle delene, faktisk. Jøss. Be om totalrestaurering. Ok. Du kan gjøre det også, faktisk. Ja, jeg bare fiksa det. Og dyrt. Og da fyller diesel da, et sted. Kjenner noen som har gjort det. At jeg rettet opp. Å ja, nei. At jeg måtte ha vokst opp det. Ja, du har mulighet til det også. Men sånn som situasjonen min her, så er det egentlig bare bedre å få tatt den via et eller annet nav eller et eller annet sånt nå. Så. Hva kalles sånn snutebil? Hva kalles sånn snutebil? Scania T heter det, eller Scania Torpedo heter det. Kom igjen da. Der ja. Det her blir tungt. Det var tungt! Kom igjen nå!
Kom igjen nå, Scania! Dette var tungt for den, eller? Åh, kom igjen da! Jeg er borte til stoppet i hvert fall, da. Der kom den, vet du. Halla, trøkkersen! Halla, Lukas. Kjenner som pulka et autovern, men ikke rettet opp etter dette som etter noen. Nei, jeg tror det mer sannsynlig for at vi kjenner en som har pulka det, ikke rettet det opp. Fordi autovern er krasjet, så må det byttes uansett. Så... Kruse gjorde det her. Oi, vi kommer til Dovre. Det Dovre fjell faller. Hvor er Dovre-gubbelens hall? Jeg kløtsjer, da floater du når du girer, eller bruker kløtsj. Den var jævla tung på bakken, da. Sikkert annen tid har du igjen. Jeg vet ikke, jeg har ikke testa. Noen sier 40 minutter, men nå begynner jeg faktisk å lure på det. Det tar faktisk 2 timer. Altså fra Oslo til Tromsø på spillet. Floater ikke girer på europeisk spillet, eller jeg som mener Tony. Nei, forresten er du tilbake igjen. Altså, floater er vel mer, er ikke det mer amerikansk? Er ikke det der, altså, ikke at det er sykkelisert eller noe? Var det ikke sånn? Bulka etter 8-20 timer, det. Ei, sant! Ja. Se nærmest Oppdal igjen. Er du der? Spørsmål? Hva tenker du på nå? Jeg bare ser om internetten funker. Hva er det for noe? 50-60-zonen, eller? Er det 60-zonen, ikke det? Jo. Vi må ha litt diesel. Eller kan vi kjøre litt til, tror du? For da må vi langt inn i her for å kjøre. Gidder vi det, ja? Vi kjører Norge på langs, ikke en rute kjører du. Nei, nå kjører vi Dovre. Dovre. Det gikk trekt, ass. Jeg har spilt Eurotruck Simulator i over 600 timer på Steam. På lang tid, og herregud. Tror ikke jeg så meg en gang, jeg. Tror ikke jeg har det. Turbo diesel. Ja, uten en turbo diesel, da går det daft. Skal jeg si med en gang. Ja, kom igjen og kjøre. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Alarm. Det er bare... Hjernen min stod stille 2 sekunder. Hva sier man den navnet der egentlig? Markilius, eller som man sier det? Jeg er elendig på navn, beklager. Det er sikkert sett det tidligere. At jeg er elendig på navn. Ja, men kjør da.
men... Kjør da! Ah, hva er greia hans egentlig? Veiarbeidet, ok, greit nok. Skal vi holde på sånn hele veien til Tromsø, da tar det lang tid altså. Ah, kom igjen da. Turboetanol. Å nei. Dette er ikke treigt, altså. Jeg vil kjøre forbi, men problemet er det at det er så uoversiktlig. Åh! Er du redd for livet, eller? Ja, vi er fremme i Tromsø for i morgen, folkens. Det bygger opp autoværen i krasja igjen. Ah, kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Åh, fy faen. Her gikk ikke fort. Tunnel her borte, oppringen. Altså, nå kommer det så straks. Åh, kom igjen da! Dette gidder ikke, jeg vet det er dobbelt speilinje, men... Han skal jo bremse i hver liten sånn... drit! Dan, fuck det her, altså. Åh, fy fader, altså. Shortcut! Shot nok inn i fjellet, så kommer han igjennom. Nei, fy faen. Åh, jeg kommer til å treffe et skilt. Ja, jeg traff skiltet. Åh, jeg var ikke... Jeg la meg ikke breit nok. Jeg traff skiltet! Goddammit. Halla, Kjell! Han bare, hei, pappa. Ja vel. Nettopp, jeg skjønner. Fra bonus til trøkkersen. Ja, det... Er det jeg kortet med kaldt i fremtiden? Jeg kortet med kaldt trøkkersen, ja. Er det jeg kortet med kaldt? Tur videre og kjøp forsiktig. Nei, det kan jeg ikke love. 80 er det. Det ligger... Jeg følger ikke med. Ligger... Ja. Kom oss til Trondheim. Det tok vel cirka en halvtime i real life. På spillet tok det sikkert... 7,5 timer, tenker jeg. Eller mer, jeg vet. Det er cirka 7 timer fra meg, eller noe sånt nå, mener jeg. Hvis ikke jeg tar feil nå. Går litt fortere, eller? Ups. Bye bye, hei hei! Hva skal vi ha til mat? Mat, mener du? Åh, hei sånn. Målte deg gutten, Halla. Sånn treg fyr igjen, eller? Åh, ja. Øh...
det her er rundkjøringen bort, jeg kan ikke kjøre forbi. Det er liksom 80 sånn, det ligger 70. Gøy! Han skal sikkert rett frem. Jeg vedder han skal sikkert rett frem. Ja, han skal sikkert rett frem. Typisk nok. Ja da, det skal han, vet du. Så gir vi gass da. I dag. Åh. Neste matvideo, kremer pasta med kylling, lett å lage. Jeg må bare gire først før jeg gjør noe mer her. Vent litt. Kjører bra? Nei, jeg kjører ikke bra, jeg kjører jævlig dårlig! Kom igjen! Kassa hater meg sikkert allerede. Det er det trøkkersen. Du må følge med på veien som kommer til å treffe autoværende snart. Allerede gjort. Ikke tenk på det. Fy faen, altså. Blir det med sverre videoer med fans? Vet du hva? Kunne hatt stort drevet til T-bånd eller noe. Du kjører dårlig. Takk, Mario. Sette pris på det. Glem da, ny kjendis! Osman, du har vært treig i dag, altså! Hvor har du vært? Vi har alle vært meget bekymret for deg. Du har ikke vært til stede. Kjøring er gøy. Sånn. Ja, kom igjen. Altså, når det gjelder drive-out til T-båt, jeg vet ikke egentlig ikke. Jeg bare føler at det drive-out-greiene var gøy før. Men så har jeg vært med... Jeg skal ikke nevne navn, for det er bare kaos. Men de som vet, de vet. Men... Nei, jeg føler at jeg har gjort det litt for mye, og så kanskje ta en pause fra deg akkurat nå. Det blir noen, jeg kan si som at det blir sikkert noen store sånne kjøreturer i fremtiden. Men jeg tror ikke jeg skulle gidde å satse på det i år. Kanskje neste år, vi får se, jeg vet ikke enda. Så... 318 sånn jordebil, ja, det er gøy. Jeg har litt lyst til å kjøre jordebil. Det er gøy å kødde med. Det er jo bare harmløs moro, egentlig. Det er jo det selv går utover egentlig bare for så vidt hvis du gjør noe helvetskap. Det er jo på et jordes, det er jo for så vidt kallet trygge omgivelser da. Det er jo kutt i veien liksom, så. Ja, nei, altså, lydmoten, det følte med Scania-moden jeg lastet ned. Han skal inn der, ja. Greit. Her har jeg altså kjørt på ekte, faktisk. Litt gøy. Hva er den virtuelle literprisen? Jeg tror det er 17 kroner. Jeg tror det er 17 kroner. Jeg burde egentlig ikke gjøre dette her, men jeg må sjekke en ting. Åh, jeg ser ikke hvor jeg kjører. Ja, ikke sant? Derfor gjør du ikke det. Da går det veldig dårlig. Ok. Ikke noe trygg unnås for meg, altså. Jeg får ting til å lette. Du får ting til å lette! Øyvind Brekk, hvor er du fra? Ok, historien med meg er det at jeg liker å begynne å sette meg ned som en trøkk unnås. Så jeg ser at jeg sitter når jeg sitter litt sånn bein opp på ruta der. Neida. Det som er med meg da, er at jeg er opprinnelig fra Larviksområdet som jeg flyttet tilbake til. Jeg er fra Stavern. Født på Tønsberg sykehus, for det er ikke noe fødeavdeling her i Larvik. Bodd 2 år i Stavern. Halve familien er fra Larvik, halve familien min er fra Kjømme, Tønsberg-området. Og nå bor familien spredt. Noen bor oppe i Stjørdal, faktisk.
Noen bor oppe i noen bor i Sandefjord. Det søsteren min bor i nabokommunen. Jeg bor i Leivik. Broderen bor på Kjømmeforsatt, og det også foreldrene mine. Så fra Vestfold sånn sett egentlig, Vestfold ikke så svært. Sånn sett. Ja, jeg vet hva du mener, Even. Er det Norwegian Dash Camp vi ser på? Ja. Det var sykt å se på i går, altså, hva faen hos man. Takk for inspirasjon, det må jeg si, altså, det gikk faen med bananas. Åttis, hva er forskjell fra bil og jordebil? Kommer fra storbilen, vet ikke. Jordebil er en bil som er fortsatt ikke registrert, først og fremst da. Men det er jo en bil som skal vrakes, rett og slett. En bil som skal på høggerne, på vei til høggeren. Det er en bil som bare skal drepes, rett og slett. Enkelt og greit. Det er en bil som opprinnelig ikke skal gå på veien mer, eller kan at den kan gå fint på veien mer, men det er en bil som skal drepes, ødelegges, rett og slett, herpes. Så jeg vet ikke, han kan lykke på født inn i Smiths venner. Der ler jeg godt, ass. Det er en i familien min som er Johannes vitner. Jeg vet ikke navnet på han. Jeg vet ikke om jeg kjenner til han. Det er sikkert ikke grunn til at jeg ikke kjenner han. Nevner du navnet hans? Jeg husker ikke navnet. Hvis du kommer Johannes vitner på døra, du nevner navnet, så går de som kommer på døra. Fordi han er så høyt opp systemet. Så jeg husker ikke navnet på han, men det er sikkert like greit. Men jeg har ikke hatt så mye problem med Johannes vitner. Jeg åpner ikke døra uansett når det kommer sånn. Jeg kan se hvem som kommer. Så det var det mye jeg får i leilighet, ass. Fy faen, mye sånne rare påringinger, sånne der, mye rart. Så det kjøres, så bare gadde jeg ikke å ta døra. Og heisann! Det var en skapsving. Med båt på bakpå. Og jeg må avregge en venn bil først. Ja, det er en bil som kanskje går gjennom EU-kontrollen, blant annet, da. Så kanskje ikke er verdt å fikse. Det er en bil som bare er, som er ikke så mye verdt lenger, som skal dø, liksom. En bil som skal rett på høggeren, rett og slett, da. Så ok, jeg må bremse. Hva skjer med de svingene her? Jeg må legge den, skal vi se. Har ikke bakfanger i sidekjørt, greide å kjøre av gårde da jeg fløy. Har du vært og hoppet med bilen, eller? Jeg mente etters, ok. Åja! Jeg beskrev ikke, hvor er du fra? Jo, ja, hvor er du nå? Jeg leste feil, beklager. Jeg er kjørt forbi Snåsa akkurat nå. Larvik er ikke med, Lillehammer er med, Kristiansund er med, Molde er vel med. Ja, alt utom Larvik er med, faktisk. Åh, her har jeg hørt å cache, ja. Nei, dæven, hva er det her for noe? Jeg klarer faen ikke å følge med på hvor jeg kjører en gang. Men Martin Haugen med 100 grunn på Vips, det er høyeste takk. Tusen hjertelig takk for det, altså. Stå på døra også. Jo, tusen hjertelig takk for det, Martin. Veldig hyggelig og veldig gammelt å forstå. Tusen hjertelig takk, altså. Bør filmen ut trøtt. Hei, konstabel, jeg satt ikke på telefonen, jeg lover. Ok, jeg samfunn med. Nei. Det er T-bo PTS, ja, ikke sant. Men ja, tusen takk for det, Martin. Se på streamen. Takk for 100 kroner, altså. Det setter jeg veldig stor pris på. Veldig hyggelig gjort. Opp. Det er klart det er fint. 40 sånn, ja. Kommer jeg 60 sånn, det er fint. Og gir det ned. Ah, nøytral er fint. Ok, den der tar jeg. Nei, det kan jeg ikke. Det kommer imot. Nei! Oi, hva i?
Hva var det jeg traff der, liksom? Jeg vet ikke. Jeg har glemt å fylle diesel. Jeg så det på måleren nå. Vi må fylle diesel. Jeg kommer til å gå tom. Jeg kommer til å gå tom. Om jeg fryser? Nei, nei, er det greit, ja. Fikse varmepumpa blir fikset snart, da. Men men ja, det var jævlig kaldt, ikke det pumpa funket. Fy helvete, ass. Trenger du buttonbox, Jotersen? Nei, egentlig ikke, Tony. Bør egentlig følge meg kjøre. Ok, det her gidder ikke jeg. Her også, jeg kjører på ekte. Grenne kommune! Kurva! Oser man ikke sånne ord? Må få støtte deg litt, noe som dere har tatt... Nå får vi tatt tur, så kan vi kjøre på isen. Ja, men hva for 240 ton? Er det ikke det? Få på at nettet holder seg nå, da. Klikket jo to ganger i sted. Irriterende. Samme med blinklyshendelen. Ja, ikke det noe du skal ha, da? Jeg tror du skal bygge en annen simulator. Herregud, det svinger meg jævlig. Polske stream, yes. Njet. Nei, nå skal jeg ta for at du trykker... trykker drinken her. Du blir trøtt. Jeg blir trøtt. Må ha diesel. Ja, litt av hvert. Yes. Jeg tror ikke det var rått det, altså. Vært med på kjøring på isen. Skal bygge en ny på nye løsningen. Ah ja, ok. Kanskje følger meg å kjøre. Jeg er ikke lett å se på padden, men så... Nei, det går dårlig, altså. Bare se hvor vingen dette her går. Bremse. Åh, hei sånn! Jeg må ikke lette med det der. Og det her er ikke bra. Det her er... Jeg tror folk bare venter meg som krasjer snart. Du går tom for AdBlue! AdBlue, faktisk! Nei, det er... Hæ? Den har jeg aldri sett før, faktisk. Det er bestemt sånn her, så vi tar det her. Men, ja, vent da. AdBlue, faktisk! AdBlue, faktisk. Ok, greit. Altså, jeg vet det er AdBlue i det greiene her, men at han sier det i stedet for drivstoff, ja vel. Den var ny for meg. Nei, der. Nei, men, hva har vi her? Er det Jakob Katt med Lamborghini, eller? Skal vi se her om vi får fylt noe. Diesel. Diesel, jeg ser her, ja. Perfekt til meg. Å, nei. Nei, nei, nei. Det var dumt. Ok, ja, men da skjønner jeg. Vet du hva jeg skal gjøre for noe? Enkelt for meg. Nei, kommer jeg faen ikke under den der, eller? Vent da. Jo da, jeg bare må svinge litt mer. Dette var bra timer, Joachim. Jeg bare tar den innerste, ja. Det tenkte jeg liksom, faen, dum går den å bli, da. Altså, får den en båtkort, det blir forbannet på meg med tanke på hvordan jeg har kjørt den hele veien opp dit, altså. Sorry, det er en søring som kjører til nord. Sånn. Sånn.
Nei, åh, jeg trykker på feil knapp. Jo, som en motion rig, han kommer til å fly i taket med den kjøringen der. Ja, at han lufter set og sånt. Shit, Tony got this, he's a pretending straight. Jeg kjørte MC, stemmer det hva det var? Tom snart. Ja, jeg holder på nå. Men hvor søren kunne jeg sove her ennå? Det var jo mitt spørsmål. Var det her de der Lamborghini-folka stod, eller? Ja, her er. Jeg tror jeg bare står midt i veien her, jeg. Fuck verden, jeg skal sove. Faen, feil knapp igjen! Slutt å trykke på feil knapp! Sånn. Jeg bare står midt i veien. Har du ikke kjørt sånn Lamborghini som står foran? Ja, jeg sitter på. Jeg var helt lik. Samme farge, liksom. Værst, han er fra nord. Han er fra Nordland, vi er i Nordland nå, liksom. På spillet. Så det hadde jeg tenkt på med en gang jeg så det. Jeg liker hvor de står der enda. Hvor lenge har de gutta hengt der nå? De står der fortsatt. De står her enda. Dra hjem! Har jo ikke noe bedre å gjøre. Åh, fuck, jeg gir. Der ja. Fikk det til, vet du. Kommer det noen? Jo, det kommer ingen. Jeg så det. Da kjører vi på. Der fikk jeg den. Den bomma. Alright, da skal vi kruse til Tromsø. Hva for noe? Hva er det mener nå? Smash og pass på Nikki Pastici? Ok. Javel. Jeg må ringe deg, Joachim. Ikke på stream, nei. Jeg kjenner helt ikke egentlig, med mindre du har noe viktig, egentlig sånn, utenom. Jeg gidder som ikke å sitte i telefonen og prate drit. Ja, altså, jeg gidder ikke å sitte i telefonen for å prate drit når jeg ikke har tid til det, liksom. Det er litt mange som gjør det der. Ikke har kompis mine, liksom, det er greit nok, men sånn generelt random folk, jeg bare, ja vel, hvorfor ringer du meg, liksom? Det er sånn, hva du vil. Så... Det gidder jeg ikke. Du kan kjøre til Hamar etterpå. Nei, det er etter den runden her så ser jeg meg ferdig. Jeg har jo sittet nesten i snart 3 timer med det her. Jeg tror jeg sitter akkurat i 3 timer med tanke på den der pisse som klikket i sted. Men jeg begynner ikke 3 timer. Og vi har faktisk brukt 1 time allerede, nesten snart, for å kjøre fra Oslo til Mosjøen. Så jeg tror... Altså, han ene sa at det tok 2 timer fra Oslo til Tromsø for D-Life. Så vi får se. Vi begynner å pikke en time snart, og vi har kommet over halvveis for så vidt. Det har vi gjort, mener jeg. Håper jeg. For da har vi Mosjøen. Denne sonen der har jeg stått fullt diesel på før. Og Dinge, hvis du er på Ustur, snakk gjerne med Tony. Jeg kan sikkert bistå deg litt kjent nå. Hvis du gidder da, Tony, jeg mener ikke at du skal gjøre en jobb som... Ja.
Du skjønner, jeg er ikke ment for å pushe deg til noe, liksom. Men du svarte han jo, så jeg regner at du vil si en svar. Sandnessjøen. Nå begynner vi ikke oppover i Norge her. Blir så lenge jeg sitter resten av kvelden på jobb i snart kvelden må på jobb i morgen og lage ukas beste burger. Ja, sant. Jeg har null peil hva som er den beste burgeren i Larvik. Jeg vet ingenting. Det er et par kebab-shopper der liksom, men det er kebab-shopper. Så jævlig mange Burger King'er her, helt på trynet. Det er tre Burger King'er i nærheten der jeg bor nå. Alle er på jatten. Alle er med en mil mellomrom. Det er så teit. Så løpet av tre mil, da har du plassert tre jævla Burger King'er. Det er en cirka 7 kilometer fra meg, og så er det en da 17 kilometer fra meg. Og en, jeg har forstått, en mil andre veien også. Det er helt tullete. Veldig tullet egentlig sånn sett, men det er ikke rart at folk blir feite liksom. Det beste er hjemmelaget ifølge Osman. Osman, jeg forventer at du lager hjemmelaget burger, så kommer du med døra på den, ikke sant? Faen om hjemmebarm ting. Burde slippe meg burger? Jeg har jo faen med burger igjen i fryseren. Fristende. Fikk jeg lyst på burger, ass. Det må jeg gå og ta brødet, da. Så bare slenger jeg mikro, kanskje. Kom til Horten, vi har 9 pizzashopper. Og jeg har også 18 massasjebutikker. Eller sånne tjenester, eller sånne studioer, hva faen. Det er helt tullete. Det er så jævlig mange sånne i Horten. Pizzabakkerne i Rjukan, Tony? Vi har 2 pizzabakker her i området. En midt i byen, og så en utenfor byen. Ja, det med tredjebakksporten er klart unna meg. Der har jeg vært mye. Vært på menyen her mye også. Og så er klokken. Det har vært mye der, altså. Ja, det skal samme vei, tydeligvis. Kått oss til Moirana! Oh yeah! Jeg hadde jobbet med lokal på nå om dagen. Yes! Hvor hadde det blitt da? Det hadde ikke blitt han der ene gatekjøkkenet vet om vi var inne og hver gang jeg var hos deg. Det blir ikke der, eller han lever den ennå han som driver det der? Åh, kom igjen da. Han er jo ikke kjapp. Ta med stream på matlaget kokkursen. Litt vanskelig med alt med tanke på at jeg streamer fra en PC. Og den PC'en er ikke bærbar. Hahaha! Jeg dreit meg ut. Vet du hvorfor? Jeg sjekket ikke høyden, men ikke sant? Ja, vi kjører rundt. Er det noen vei rundt her egentlig? Da spiller fucka seg opp hvis ikke det er. Jo, det er vei rundt. Heldigvis, det er vei rundt. Ha! Burde egentlig ha sjekka. Den båten kommer til å bli så ferdig. Tenkte egentlig å gå over.
Men senk hengeren. Nei, den er for høy uansett. Kjør rundt det. Mye lettere. Skape litt spenning. Er det noe seilbåt igjen til slutt, sier Mosemannen? Nei, ikke for, jeg skal ikke spesialisere meg i seilbåtkjøring, for å si det sånn, i fremtiden. Det tror jeg vi skal... Den drømmen tror jeg skal ligge på is. Der, vet du. Å, Gud. Å, Gud. Den hengeren er ferdig. Skulle gjerne ha tatt med stream... Skulle gjerne ha tatt med streamen ut, Martin. Men, litt vanskelig når det er det det er. Sånn. Å, den skjorta sitter og stikker så jævlig. Slutt da. Ja, kom igjen da. Dette er sugde jeg på, ass. Minn meg på det at egentlig så burde jeg spise opp resten jeg har fra i går, og det lager litt burger i morgen, kanskje. Slipper å bli, slipper å hive mat, liksom. Det er så godt å skje til slutt hvis ikke jeg gjør det, liksom. Så... Sånn! Helvetes brua, altså! Det står allerede varslet hva slags høyde er da, hva er det for noe? 4-4. Så lastebilen går under, men båten var litt høy. Da, kom igjen da. Der bommet jeg. Nå bommer jeg fælt her. I know. Kassa elsker meg sikkert nå. Den girkassa er ferdig. Går ikke giringa etter planlegging? Nei, nå sleit jeg noe jævlig, vet ikke hvorfor. Kanskje fordi jeg ble sulten. Begynte å snakke om mat her, så ble jeg sulten. Oh yeah, oh yeah. Jo, du sa alltid sliter med giringa. Takk for den, Tony! Det er greit. Bare vær som du. Neida. Lagt merke til dette, fy faen. Deras. Goddammit, ass. Og Saltfjellet. En tur over Saltfjellet. Kjører vi godstog der borte, ser du? Lengste jeg har kjørt i nord, det er til Arctic Circle Raceway. Så Mo i Rana, basically. Jeg har aldri kjørt over Saltfjellet.
det kan fort skje. Det blir mulig snart det. Eller ikke snart, men etter hvert det. Kutt i svingen. Wee. Ta tog igjen. Jeg prøvde, men jeg klarte ikke. Og du da, din buss. Siri bare slutt! Å, Gud. Siri bare begynte å svare meg. Ja, det var hyggelig på seg her. Jeg begynner å bli stussig av det. Synd det at det, dem som, det som var greia der da, med dem som drev det, var at det han som var fra Tromsø som drev det da, han ble basically kastet ut fordi de mente at de som hadde av seg kunne gjøre en bedre jobb selv. Når de ikke gjorde det. Så masse sånn piss. Så etter det så har jeg aldri tenkt å ta turen dit. Metasius kom ut til feil, og så måtte ta det opp etter landslinjen. Hva er det du tenker på nå, Iben? Min nyhus kom blir nok tatt på, ikke, altså, jeg holdt det på å si privat, men nei, det er jo, holdt på å si, NAV som sponsor. Like mye sånn, altså det er det samme jeg har sett. Altså, om det går skole, så er det fortsatt stat som sponsor. Og jeg tok en toget. Jeg tok en toget. Toget er der. Altså, folk har ikke sett samarbeid med deg. Nei, jeg, et eller annet piss som foregår der, så etter det så var jeg sånn, kul bane og kul tur opp og sånt, men etter det så er jeg sånn, nei. Men så ble den veldig hissig på at den, ah, hun skal ha masse sånne MC-kjøring. Ikke noe gærent MC-kjøring da, helt enig i det liksom, at for å komme og teste seg der og sånt, men hva skjedde med bil? Hva skjedde med drifting? Hva skjedde med det, datt, ditt, datt? Så herregud ass, skattebetalere som payer for oss. Kremt, Tony, nei da. Nei, uff. Skal ikke mobbe Tony, stakkars. Fauske. Etter det jeg skjønte, så likte ikke mange driftingsjåfører å kjøre så mye på ACR. Altså at det er veldig grå og slitt ut alt for... Ja, det er sant. Det er... altså, stemmer det. Den asfalten er for grov. Så jeg vet ikke, men... Ja, nei, jeg vet ikke hva som er greia egentlig. Veldig teit hvordan opplegget der egentlig er. Synd det skal være sånn da, det er jo teit da. Kom til jeg kan aldri å si det, Skiptvett. I sommer så kan du få prøvd det meste jeg har. Ja, da vet jeg hvem du har sett meg melding før, du. Håper ikke det er høydebegrensning på denne veien. Skal det egentlig ikke være det på E6, men det var det tydeligvis Morana. Er kanskje det er på ekte? Jeg vet ikke, er det på ekte? Jeg har aldri sett på en skilting her. Jeg har bare kjørt det. Hvem er det jeg kjørte personbil da? Åh, heisann! Hallo, inn i mitt felt! Suppehue! Det hengeren kommer ikke til å bli noe igjen av. Jeg bare sier den hengeren er ferdig. Banen på Frøya er fin, sammen med Våler og Rutskogen, men likte også banen i Skien.
Ja. Jeg føler at Frøya er så fryktelig langt ut. Nei, jeg gidder ikke å stikke dit igjen. Jeg er litt ferdig med sånne treff egentlig, sånn sett. Fordi de gir ikke tilbakemeldinger på kanalen. De gir ikke noe treff. De gir ingenting. Så... Noe gjør, men akkurat det. Dødt. Det bare er... Jeg vet ikke hva som er greia. Det bare er liksom... Det er bare dødt, rett og slett. Status på Enger, 30%. Jeg kommer til å få bot. Eller sånn, det kalles bot, men det penalty, altså straff. Penalty, jeg klarer ikke å snakke. Når engelsk, hva er det for noe? Penalty, nei, jeg klarer ikke å si. Hva faen? Jeg klarer ikke å si det! Brems. Otti Snub, hengeren din var i hans felt. Nei, han var også i mitt felt, vel jeg merke også. Så det er, ok, det er medskyld begge to da. Negativ med Frøya, være på banen der fem. Der, 10-15 ganger, kun en av helgene var brukbart vær. Godt jeg var reskust, satt i bilen 99% av tiden. Det er altså problemet hvis det regner, du får liksom ikke den kule dekkrøyken heller. Penalty, jeg klarer ikke å si det! Åh, jeg gir opp etter jeg blir beslitet av sin der, ass, fy faen. Penetrator. Oi. Krister Osemann, faktisk. Krister Osemann? Jeg får sikkert noen gøyale snaps etterpå, tenker jeg. Han går inn på snappen etterpå. Åh, vi har Krister. Creepy. Kjøreforbera! Jeg tar sjansen. I svingen, ja, det er fint. Åh, hengeskade. Nei, så jævlig, jeg må slutte med det der. Åh, giring er fint. Den funka fint, eller? Hva skjedde nå? Der. Den der var dårlig. Du. Jeg kjører forbi, hadde! Hvorfor skal jeg bilen mot? Nå blir det mye gæren kjøring her, altså. Åh, jeg mistet grep i svingen! Fint. Nå er det blitt tullkjøring her, altså. Satan. Hvis det er sånn du kjører deg edru... Fy faen kommentar! Hvis det er sånn du kjører deg edru... Så lurer jeg på hvordan du kjører med 2 i promille. Nei. Det er ikke buss verst. Med mindre man kjører LED-buss, så har man ikke med den knekken. Jeg burde egentlig skjerpe med kjøringen min, fy faen. Nei, den henger, den er ferdig, ass. Fy faen.
Den hengeren, den er den. Ok. Jeg bare, ok. Åja, hvor er den der markøren? Den er her! Jeg bare tar litt sånn spansken, jeg. Jeg bare, hvor er markøren? Jeg bare, hvor er den? 800 kroner nesten. Du lover dobbelt gul linje! Ikke tenk på det, det går fint. Konkurslampa på hengeren skulle stans på. Fy faen. Får noen kommentarer. Jeg dør. Sikker på en stilte seilbåt. Ikke båt. Hvis, hvor er seilet? Hvor er seilet? Ja, ikke sant? Svinger jeg til oss da. Åh, gira. Trangt og deilig disse svingene her. Tenk om det er kontroll. Vi er snart i Narvik allerede. Hva søren er det kuer der? Nei, der skal du ikke, ikke der. Goddammit. Status døk. Nei, hver gang jeg leser chatten så havner jeg på feil side. Det er for gøy. Telefonbruk. Ja, når holdt jeg telefonen av, Jørgen? Holder jeg telefonen her? Nei. og den paden er fastmontert. Så... nothing to take me on there. Sving, heisan. Sånn er fint. Lykke se der, tenker jeg. På den gass! Ja, jeg gjør det en 50-zone. Jeg har ikke sett et rødt lys på drit lenge. Jeg kan stå her, virkelig. Jeg har ikke sett... Da var det grønt, da. Jeg har ikke sett det der på lenge, ass. Det er vel 1.789.360... Nei, ja, 360... Nei, ja. Basically, nesten 1,8 mil.
Du kan ikke rekke til moms da. Jeg kan måtte mellom pluss moms, nei da. Hvor langt det er igjen? Vi skal opp til Tromsø da, så nå er vi jo i Narvik, så vi begynner å komme oppover, men... begynner vi snart å bikke en og en halv time på spill, nei, i real life. Så en person sa det var 2 timer. Jeg tror ikke han kødda. Bedrift! Ingen moms! Du får tilbake penger! Er det noen som har følt med i teamet? Det er bra, det! Det er så jævlig bra! Ja, men! Ja, men du må legge... Ja, men det er nytt år, ikke sant? Så nå må du legge til momsen. Bare kødot. Det er bra. Jeg må følge veien, ikke chatten! Det er problemet når folk skriver lange setninger, jeg klarer ikke å se engang. Oi, herregud. Litt enig med Tony der, jeg er ikke så veldig fan av speil kjær, sånn virtuelle speil da. På siden, det ser bare rart ut. Pass på at driftskortet ikke går på godterihylla, Rema 1080s. Nei. Jeg har allerede kjent mitt ekte firmakort. Kremt! Nei, men kom igjen da. Hallo! Gi gass nå opp bakken her! Det er litt tregt altså, sånn seriøst. Det er ikke fort. Gjøres nå iPaden full av da, 100%. Det var den ikke jeg startet av, da var den på 7%. Det som er at han får ikke strøm hele tiden, jeg har jo tatt en sånn der... Jeg har bare brukt en vanlig 7-raders, og så har jeg da møteskudd av på, så som regel står den uten strøm. Fordi jeg ikke vet at rattet skal stå på 24-7, når ikke jeg bruker det. Det gir kun strøm når jeg bruker den. Det heter ikke Troms og Finnmark lenger! Nå heter det Troms! Så heter det Fylke, og så heter det Finnmark-fylke. Samme som... Hvorfor blinket jeg egentlig? Jeg tror jeg ikke skal få bilen, da kom det en bil. Jeg er fuglefotograf. Kjør forbi da, hør på folk da. Da fikk jeg kon... Hva skjedde der, liksom? Kom til Setermoen. Henriksen. Tromsø er ikke langt unna nå. Kommer oss til Bardufoss, da begynner jeg å hjelpe. Bardufoss.
Welcome to Bardufoss. Godteri av vest? Nei, spist eple da. Tony bare. Du lå i 80 i en sving, du skulle kanskje kjøre til 60. Nei, nei, full gass. Ja, det er Fredrik. Så, hørte som en kjølelærer. Det er så bra. Bestinsjonen har jeg også vært på før. Nå kan du se hvor fylke du er i. Nei, det kommer automatisk. Det er en del av moden, mener jeg. Men de må endre det. Nesten, tror nesten du må ha promillekontroll med den der kjøringen der. Nei, fy faen, jeg vet. Jeg har altså kjøpt ekte. Inni her. Ja, når skal du ha riggen her, Tony? Folk maser så gjerne på at jeg skal spille Eurotruck med deg. Du spiser en fancy importert sveisisk sjokolade. Tony, a man of culture. Ha ha, jeg ser det for meg. Fy faen. Da må du gi meg penger til ny rig. Nei, det er bare å jobbe litt ekstra, det er på best. Neida. Jobbe seg revva hjel. Faen, er ikke langt igjen til jeg er fremme. Det er så typisk at det sikringen går nå. Det er så typisk, det skjedde på mandag. Fy faen, det var kaos, ass. Åh, det var så drit. Nummer 1, det var jævlig kaldt der, så jeg måtte varme opp boligen. Finne varmepumpa kom til at undas, den skal byttes. Og så sto alt på, for altså, kom, også når varmtvannstanken skulle plutselig begynne igjen, da gikk sikringen. Fy faen, ass. Helvete drit. Hater skuddsikringer. Anyway, det skal i hvert fall fikses til sommeren, eller til våren da. Da skal begge sikkerhetskans splittes i huset her. Det blir deilig. Det er noe som er mer robust, det pisset der. Fy faen, ass. Det er for mye på én kurs. Det er det problemet er med de der. Så enten må det byttes til en større kurs nå, eller så får vi bare vente til det blir bedre da. Rett og slett. At også at motorsykkel som skal pusse opp for barn. Nei, jeg satt nok. Fair enough. Det verste av den skruvsikringen var glovarm. Og så hadde det selvfølgelig gått da, selvfølgelig. Ikke sant? Du kan jo se inn er det sånn metall, eller sånn der. Ja, det er et eller annet metall, eller sånn der. Du kan se en liten hyssing inni der. Som er laget av metall eller et eller annet. Og den, hvis den er borte, da er sikringen gått. Det er den som sier puff. Så har jeg byttet sikring 3 ganger der nå. Du begynner å bli lei. Men nå har det i hvert fall roet seg litt ned, så jeg har vært og kjent meg ganske lenge nå om han er glovarm, og nå er han ikke varm. Nå er han lunka varm. Han skal være lunka varm. Så nå er det greit da, eller, ja, burde skal jeg fikses da, heldigvis. Fy faen, ass. Nå er vi snart i Tromsø, folkens.
Ikke noen sikring på anlegget i V70-en? Nei, faktisk ikke. Jeg opplevde at batteriet hadde tappet seg for strøm en gang da, men det var engangstilfelle. Etter det så skjedde aldri noe. Så en gang så hadde jeg trukket ganske mye strøm. Men så begynte den å kuke etter hvert når jeg skulle selge den. Men da var det noe gærent inne i bilen sitt relé. Ikke anlegget som hadde tatt det der. Så og det fikk undersøkt at det var en typisk feil som hadde skjedd før eller siden da. Så det er noen med de V70-ene. Det er ikke alt som er prikkfritt dessverre. Men sånn er det. Så det gikk aldri noen sikringer heldigvis. Og her er det kø, ja. Great. Det der var sånn. Jeg bare forventet det. Bra jobba, Joachim. Der er jeg sånn. Jævlig bra kjøring. I grunn. Uffaen. Ja, det må jeg si. Den var bra. Bang! Rett inn i bilen foran. Blir grønt, da. Står det første gir, egentlig? Ja, det er det. Bakkestart, er det for noe? Hva skjer da? Hei, fuck it, bakkestart! Dette var bra. Men, hva skjer her? Kom igjen da. Kom igjen da. Ok, hva skjer her nå? Der er bra, vet du. Stå fast i bakken. Men altså, jeg gjør riktig i forhold til hva han gjorde i virkeligheten, men det skjønner ikke spillet da. Sånn, står i første, ikke sant? Og så... Nei! Det der er piss. Fordi jeg sitter med klørtsen riktig. Men nei da. Det skjønner jo ikke spillet da. Ser du hva jeg mener? Der ja! Ja, vet du hva, jeg kjører på rødt. Jeg driter i det. Det er et eller annet med den bakkestarten på det pedalsettet her som ikke stemmer. Det har vært sånn alt for mye. Nå sier jeg ikke det, for jeg... At jeg er dårlig på det, men det er bare at jeg vet ikke hva som skjer her. Ned og gi litt gass. Ja, det virker sånn at det er det som må til i det spillet her. For i virkeligheten hadde jeg ikke gjort det. Da hadde jeg bare... du får det et lille dittet, men det dittet er ikke så langt bak som spillet vil du skal gjøre til det visst da. Så det bare føles ikke... Det føles bare veldig rart ut, men det er tydeligvis det som må til da. Wiggenland! Ja, ok, greit. Kommer det da buss på tur? Sånn. Og vi skal inn her. Få med oss hengeren da. Nei, det skal vi faen ikke. GPS visste feil. Jeg rygger litt, jeg. Unna vei! Å, det kommer en lastbil bak der. Heisann. Jeg kjører faen ikke rett fra. Skjer ikke, skal jeg si det. Tror jeg må det, fordi... jeg må det, fordi jeg kommer ikke... goddammit, jeg må kjøre her. Jeg er støkk. Jeg vil ikke kjøre her. Hvor går denne vei? Jeg kvertet den bilen igjen. Dette er bra. Hvorfor snakker jeg sånn? Nei, jeg blir faen ikke noen bussjåfør, jeg. Bussjåfør, hvor kom du fra? Hvor du kommer fra, bussjåfør? Bussjåfør. Jeg tror aldri jeg har kjørt her før. Her ble det en liten spontantur da, folkens. Jeg bommet rundkjøringen. Skulle prøve å snike meg i ryggen, men det fikk jeg dårlig.
Så da må vi snu her borte. Begynner å regne på spill nå. Så det er den knappen der, eller? Der, ja. Sånn, ja. Da kommer jeg. Skal vi se. Der. Det er bra tur det her, altså. Vi fant alt for mye kødd, rett og slett. Sånn, ingen rundkjøringer. Spørsmålet, hvor vil du ha meg hen? Det skjønner ikke jeg på kartet. Nei, altså, bremser rundkjøringen, kanskje. Jeg skjønner ikke hvor han vil ha meg inn på kartet. Han vil ha meg rundt her, ser det sånn. Ja, her vil ha meg, så jeg var nesten der, ja. Hvor skal jeg nå? Her, eller? Da går vi i fri fart. Wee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 e
her. Nå skal vi se her, hva blir omdømmet? Tilfellestilende! Seilbåten har blitt en robot på den kjøringen. Ja, fy faen, ikke kødd engang, altså. Ja, ja. 1500 kilometer, tid brukt 40 timer, så jeg brukte akkurat 1,5 timer real life da, ish, hvis vi tar sånn akkurat.